Hallo, og velkommen tilbake til stream. Jeg vet ikke hvorfor jeg sa velkommen tilbake, men velkommen tilbake, Hilde. Jeg har ikke streamet siden november, så det her føles veldig rart ut. Jeg har også glemt å sette opp stolen min, eller kanskje den oppe allerede. Den var egentlig ganske høyt oppe. Men ja, hei. Det her føles litt rart ut, for å være ærlig. Ja, velkommen. Tedro er her, så bra. Da er jeg ikke ensom lenger. Det er fint. Håper du har det bra. Emma er her også. Så koselig. Popfiltret mitt vil ikke stå der jeg vil. Jeg skal stå, men den også. Hallo, Whiptail. Hva det går med meg? Det går ganske bra. Har det rimelig greit. Så, jeg har ikke vært så veldig aktiv i det siste, men det er for så vidt ganske logisk. Hallo, Dino Gamer. Velkommen skal du være. Du skal male Mona Lisa på skolen, den skal leveres inn nå til uka. Men det hørtes jo litt artig ut da. Er det ikke det? Du kan jo ta litt sånne kunstneriske friheter, går jeg ut ifra. Du trenger vel ikke å liksom... Gjør du akkurat sånn som Mona Lisa og Marla? Håper jeg i alle fall. Så ja, jeg har holdt på med eksamener og praksis og jobb og styr og stell. Jeg har det litt mindre travelt nå, selv om jeg har det ganske travelt selv. Jeg har vært på kurs for et par uker siden, så nå er jeg en sertifisert leseleder innenfor metoden Shared Reading. Så det er jo greit. Jeg har ikke vært drept av flere BH. Det har jeg heller ikke vært det. For dem som ikke har fått det med seg, så var jeg på praksis en dag, og så var det en BH som brakk. Og for dem som ikke bruker BH, det bruker å være sånne metallgreier i dem. Og en av de metallgreiene har brukket, og gnegget seg ut av det tøyet, og begynte å poke meg. Så han prøvde å drepe meg da, rett og slett. Så det er jo fint. Men jeg har det litt mindre travelt, fordi at jeg har ikke jobb nå. Jeg er fulltidsstudent, så det er jo fint. Men jeg skal for så vidt skrive hele bacheloroppgave, så jeg har det litt travelt med. ikke bare jeg skal skrive oppgaver, jeg skal også gjøre liksom undersøkelser og sånn. Jeg skal intervjue folk, faktisk. Og det synes jeg er kjempeskummelt, fordi at først og fremst så må man ordne skikkelig gode spørsmål. Og heldigvis får man hjelp til læreren til å gjøre sånne ting. Men det er bare det å liksom spørre folk dem det gjelder. Liksom, hei, kan jeg få intervjue deg? Er du snill? det er litt skummelt. Men jeg tror når man først liksom setter seg ned og snakker med folk, så er det ikke så skummelt for folk flest er grei, egentlig. Jeg tror i alle fall det. Dino Gamer har ferie. Det hørtes godt ut. Det har ikke jeg. Helga er det nærmeste jeg kommer ferie, for å se det sånn. Og den blir brukt mye rart. I dag har jeg skrevet over 1000 ord i alle fall på boka mi. Jobbet litt med oppgaven min. Prøv å tenke. Jeg har egentlig ikke gjort så veldig mye. Jeg har spillet litt Stardew Valley også. Jeg er litt hektet på Stardew Valley for tiden. Jeg tenker litt på å streame det, men jeg tenker at det er ikke så interessant for folk, for jeg er på år 4. Jeg har gjort det meste. Det jeg driver på med nå er liksom å fullføre diverse sånne der utfordringer og sånne der. Hallo, Hauk! Velkommen! Jeg fikk lyst til å skrive Hauk med store bokstaver i chatten, men jeg orker ikke. har du noen gang møtt noen fra Level Up Norge? Vet du hva? Jeg har møtt Storm Lars, han er vel med i Level Up. Og jeg har også møtt, er det Rune han heter? Han uten hår. Og så er det han Carl. Jeg har faktisk vært med og intervjuet Carl og Rune. Et intervju som aldri kom ut på nett.
men det også. För jag och Epic Dimitar och Epic Fire, Epica Fire kan man säga. Si. Vi hade pressepass ett år på TG. Och då intervjuade vi dem ifrån Level Up då. Och Storm Lars kände jag ifrån servern hans och sån där och ifrån Splay för så vitt. Men så han mötte jag där. Tror jag har jag mött han flera gånger. Eller har jag bara mött han en gång? Jag vet inte, jag har snackat så mycket med han liksom över Skype och sånt. Skype och en ting. Så jag tänker kanske att det är flera gånger jag har mött han, men jag tror jag bara har mött han en gång i verkliga livet. Jag har ett fint bild av han han försågit av oss när han klemmer mig. Hur jag ser gal ut med den och så fick jag bilden med Carl. Jag glömde att ta bilden med Rune. För jag syntes det var lite klent att gå och spöra han om jag kunde få ta bilden med han. men ja, jag har mött dem. Det är lite ont att det intervjuet inte kom ut, för jag syns egentligen var ganska bra. Men Epic Dimifi-guttan syntes att det har varit lite, lite för klent det intervjuet, så då kom det inte ut. Men det är rätt. På kanalen min så har jag intervju hvor jeg intervjuet en som heter Erlend, som drev og ordnet et spill. og jeg intervjuet han i campingvogn, fordi at det var den eneste ledige plassen vi fant på TG. Så det var jo fint. Ja. Nei, jeg ikke grei. Jeg hater deg. Jeg skulle ønske at en BH-en faktisk tok livet av deg. Takk, Tedro. Jeg glad i deg også. Och för dem som inte skönner det, så jag tror det hade fallit helt och tulla. Ja, bara så det är sant. jag tänkte jag skulle spela City Skylines idag. Jag har lastat det ner, men kanske blir det sån här första gångs nedladdning eller vad det heter. Jag ska också checka om alla DLC:erna har där, för det att jeg er ganske sikker på at jeg har kjøpt noen av de DLC-ene. Hvor er det jeg ser? Om de er nedlastet eller ikke? Nå ble jeg forvirret. I alle dager. Jeg ser på Steam, og så ser jeg at jeg har en venn på Steam som fraråder folk ifra å spille City Skylines. Det er jeg helt imot. Jeg er helt uenig. det er et supert spill. Og man liker sånne her type spill. Sist gang jeg spilte var 14. november 2015. Og da spilte det i 9 timer. Men jeg vet ikke. Jeg trodde man kunne se på Steam om man liksom hadde DLC-en til spillene. For jeg er rimelig sikker på at jeg kjøpte noen til meg selv når det var salg. Nei, jeg vet ikke. Vi får bare starte spillet. Se hva som skjer. Har nytt donasjonsmål, forresten. Jeg har satt mer RAM som donasjonsmål, for det var det folket på Discord ville at jeg skulle sette sånn. Og det var jo egentlig et bra valg, fordi at det kostet visst nok ikke så veldig mye å oppdatere RAM og sånn. Sånn cirka 500 kroner, så det er jo greit. Skal vi se... Spilling. Skal vi gjøre sånn? Ser det greit ut? Jeg har satt på lyd. Jeg har forresten kjøpt Stream Deck. Jeg har bare ikke fått tid til å sette den opp og sånn. Men jeg har fått den. Den er supersøt. Hva er det jeg driver og trykker på? Der. City Skylines. Der.
Og nå, det kan hende at jeg har litt problem med å følge med på chatten. Men det er rett og slett fordi at laptopen min har mest sannsynlig, det er mest sannsynlig vifte som har dødd inni der, så den blir veldig fort varm. Så derfor ser jeg bare chatten på mobilen. så ja. Hvis det er noe jeg ikke får med meg, eller hvis jeg svarer veldig tregt, så vær tålmodig, eller bare minn meg på ting. to read our privacy policy. Ok, agree. Ok, vis meg den da. Bla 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 bla. Har lest. Ok, vis meg terms of service. Bla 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 bla. Bare scrolle gjennom. Jeg vet ikke helt. Dette er noe nytt, tror jeg. Jeg tror det er den vise ulike DLC-er og sånn, tror jeg. Jeg kan ikke load games. Snus. Jeg har ikke peiling hva slags byer jeg egentlig lager. skal vi se. Jeg liker å se på Man City Skylines, ikke spille selv. Det er veldig chill å se på folk spille her også. Hvis de ikke suger noe som jeg gjør. Arid Plains. Ok, skal vi finne noen som er... Oh shit, musikken var tørg nå. Hvordan er lyden for dere? For til meg så ble den alt for høy. Du får ikke lov til å donere 5 kroner. Just det. Hvem som ikke lar deg få lov til det, Emma? Haug sier at lyden er bra. Det er supert. Haug sier også Adexio når han spiller City Skylines gode tider. Ja. Dino Gamer sier en gang når jeg spilte City Skylines så fikk jeg trøbbel med søppel, og etterhvert så ble alle syke i byen, og jeg bare tok sykehus over hele byen. Wow. Det er noe jeg kunne hørne på å gjort, da. Jeg vet ikke. Skal jeg bare trykke den? Uten å se? Jeg kan bare se på kamera. Ok. Islands. Fun. 60% area of build. Okay. Start. Vi gjorde det på den. Streamlabs ville ikke la deg få lov. Så merkelig. Det er jo veldig merkelig. Jeg tror jeg har gjort alt rett og sånn. Streamlabs OBS, ja. Det heter Streamlabs OBS. Det tok litt tid å lage det kartet, men det er vel litt sånn random generated, så det er kanskje ikke så rart. Jeg vet ikke. Så herlighet, det er 4 år. Litt over 4 år siden jeg spilte det spillet her. Og jeg husker det liksom som at jeg spilte kjempemasse. Hello! Er det bare meg, eller er den teksten her veldig ekkel å lese? Den er liksom så grå. Kan jeg... Ok, jeg pauser spillet. Så her er kartet vårt. Vi har en rundkjøring her. Her er tydeligvis den firkanten vi kan bygge, vil jeg tro. Siden det er liksom en linje her. Om jeg husker rett, så er det noe med at kloaken må gå neffer der folk får drikkevannet sitt, så her går vannet den veien. Så da må vi ha kloaksystem her bortpå, og drikkevannet liksom her bortpå. Det eneste jeg husker i det spillet her.
sånn mer eller mindre. Men det ser ut som spillet vil at vi skal bygge veier. Vi kan zoome ganske bra inn. Det er kult. Hva det står her? Pleasant Highway. Oh. Nice. Det er sånn du ikke tenker på. Det er kanskje derfor folkene dine ble syk. Nei, det var ikke dine folkhauk. Det var dine gamer sine. Uff. Yes. Rotate camera, hold middle mouse button and move. Oh, det er som en helt ny verden. Kult. Skal vi planlegge litt? Jeg vet ikke om det er noen sånn planleggingsfunksjon her. Men jeg tenker kanskje industri på denne siden. At med søppel, ikke søppeldynga, men kloaken. Jeg tror ikke folk har lyst til å liksom bo at med kloaken. Og så har vi bosteder her borte da. Men de her veien, er det, den går den veien. Da går vel den der andre veien. Klarer vi å se det? Det er litt sånn vanskelig å se, men jeg tror de går kars vei. Skal vi se. Jeg liker ikke at jeg ikke får til å zoome her borte. Jeg har lyst til å se hva det står på det veien. Ikke har en førerkort selv heller, så. Men her kan man kjøre inn på den veien, og den kan man også kjøre på den veien. Og der og der. Ja, ja. Jeg vet ikke, skal vi bare prøve å finne en vei? Medium. Hvorfor er alle sammen svart? Må jeg ta sånn her? Rotate. Roads need to be built to provide zones for buildings and city services. Larger roads allow faster travel and greater amounts of traffic. Roads with decoration produce less noise pollution. Page up, page down to build elevated roads. Hvor er page? Der er page up. Ah! Hvor høyt kan den egentlig gå? Ah, ok. Så høyt. Greit. Det er egentlig veiene jeg liker minst å bygge. Jeg vet ikke at man ikke kunne bygge sånne veier med en gang. Ok. For jeg kan liksom gjøre sånn. The small sort... Åja, ok, greit. Bare forsvinn når jeg prøver. For det var noe freeform curved road. Så jeg gjorde sånn. Og så... Nei. Hvordan er det curve den? Ok, greit. Men... Så gjør sånn da. Hvis vi fortsetter denne veien nå, hva som... Hvordan blir den liksom? For den går den veien. Men her er det jo pil... ok, det er bare for siden. Jeg er kanskje en tosk. Jeg angrer meg. Jeg har ikke lyst til å ha dem veiene her. Jeg har lyst til å liksom merge de her to veiene til en. For nå fikk jeg plutselig lov til å ta sånn. Two lane, one way. Sant det, man måtte ordne litt. Jeg har ingen emojis. Dessverre, ser jeg så pen meldingen min, ja. Hvordan melding?
Jeg forvirret. Ok, la oss fjerne den her. For jeg har lyst på sånn her vei. Så om vi liksom har den... Der. Og så går vi tilbake til dem. De her ser ut som de er enveiskjørt, gjør de ikke det? Den er farget. Oh, ok. Jeg ser bare svart skrift når jeg bruker mobil, dessverre. Men den er sikkert fin. Får vi lov til å liksom... Så gjør sånn. Det her ser fryktelig ut, da. Se på det her. Det ser ut som noen har tatt på seg buksa litt skjevt, liksom. Jeg mistenker også at det her kommer til å bli et sånn kryss som er helt fryktelig. Hva er det her? 4-lane? Var det det vi brukte? Hva er det her? 6-lane? Det trenger vi ikke. Ok. Vi tar den litt lengre. Hvor mye penger har vi egentlig? 68. Det er ikke så mye, er det da. Vi tar en vei som går her borti da. Spørsmålet er om vi trenger å ha en stor vei helt liksom hit ned. Sikkert ikke. Skal vi gjøre det lel? Ja! Vent. Jeg vil ha en rak vei. Vi tar sånn. Nei, hvorfor vil du... Ok. Der må jeg trykke. Jeg er virkelig håpløs i det her. Beklager, folkens. Sånn. Og så tar vi en vei cirka hit. Jeg bruker sikkert veldig mye bortkastet penger på det her nå. Men den også. Vi trenger vann. Ok. Så vannet fløyter denne veien. La oss bare sjekke. Den flyter den veien. Water pump. Eco water outlet. Jeg vet ikke helt hva det er. Water pipe. Water tower. Water drain pipe. Ja. Bam, bra, bra. Også må vi ha... Vannpumpestasjon. Den har vi her bortpå. Så må vi ha vannrør. Nå er spørsmålet... Jeg tror vi må koble... Må vi koble opp dem her? Jeg er litt usikker, så. Lag en emoji til deg. Har laget emojis før. Oh! Hvis du har lyst til det, Emma, så er det kult. Kan lage en emoji av en ond gullerot. Japp. Det har vært perfekt. Skal vi ta... Bare vannrøret hit. Jeg er litt usikker på om man bør liksom ha det i en runding på noe vis, men jeg tror ikke det. Skal vi prøve å koble den opp? Jeg tror kanskje det blir tull, ikke? Jeg kan ikke mistenke det. Vi bygger et rør sånn. Og så ser vi hvordan det går. Det blir sikkert kjempebra. Uff. Og så. Vi har valgmulighet. Kull. Eller vindturbiner. Det er powerline. Ok. Jeg tenker... Vi har en vindmøllepark her, sånn, langs den elva her.
Ja, det er støy. Ser dere det? Det er en sånn headset på den der. Så det støyer på den da. Så hvis vi setter den liksom helt her. Skal vi sette inn til? Hvor dyr er de egentlig? Jeg er veldig dårlig å passe på pengene mine. 6000. Sette inn til. Sånn. Og da tror jeg egentlig bare vi trenger en linje som går herifra til dit. Jeg tror ikke vi trenger liksom borti den. Og så videre borti her. Sånn. Jeg tror det. Dette blir fryktelig rart. Det er to rør. Er det det? Ah, så man må ha ett rør ifra den, og så ett rør ifra den. Så da bør de gå att med hverandre da, kanskje? Jeg tror det. Jeg vet ikke. Jeg har vært veldig usikker. La oss gjøre det sånn. Og sats på at ingen dør på grunn av mine valg. Det går fint å koble dem sammen. Åh. Oh. Ok. Hallo, Giat? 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 Jeg vet ikke helt hvordan jeg sier navnet ditt, men hallo, velkommen. Det her kommer til å være en pain hvis det er noen som kan dere spille her. For her tenker jeg liksom et sånn lite industriområde. Men jeg er litt usikker hvordan jeg skal sette dem her, om jeg bør sette dem liksom langs veien. Hva som er lurest, liksom? Du legger ned dobbelt rør i en sånn stripe. Men det er jo ikke dobbelt rør her noen plass. Det er jo bare enkelt rør. Jeg er forvirret. Fresh water! Hurra! Jeg liker dere tweet med greia. Oh my god. Jeg gjorde noe. Jeg skulle egentlig trykke der. Ok. Så vi har strøm. Og de her har fått strøm. Det er et rør som zoom inn på et rør. Ah, fudge. Så da kunne jeg egentlig bare koblet det opp her da. Jeg er flink. Skal bare koble det opp. Det likte den ikke. Den ville jeg ikke det. Var det et dårlig valg? Jeg er litt redd. Jeg tok å fjerne den. det her kommer til å bli så fælt. Det er som sagt 4 år siden jeg spilte her, noe sånt. Vet du hva? I stedet for bare tenk, så bare gjør jeg. Yes, vi kommer oss over veien nå. Vi trenger egentlig ikke strøm så alt for langt å begynne med her. Sånn. Jeg orker ikke å lese om elektrisitet.
Vi har masse elektrisitet, det ser jeg. Så er spørsmålet, hvordan i alle dager bygger vi hus? Eller område? Zoning. Sant det? Commercial. Industry. Skal vi bare ta og lage litt industri her sånn til å begynne med? Er det en stein i vea? Kan vi ta en sånn der da? Ikke om det vil funke, men vi prøver her sånn. Det er også jeg lurer på hvor hvorfor er det en ledning der? Er det ledning her også? Nei, den er fornøyd. Ser det ut sånn? Koblet til begge pumpestasjonene. Må strømmen helt inn til dem, altså. Det ble... Jeg trodde bare måtte innføre den blå tingen, nei. For her også. Blir det jo for kort, da. Eller? Jeg er veldig flink. Takk. Men skal jeg koble til den sånn, liksom? Eller har den her strøm nå? Inni det blåa holder. Dino Gamer sier vannrør. Er ikke rørene koblet til? Jeg skal koble dem til hverandre. Er det det, kanskje? Jeg tror det. Ok. Det ble en glad lyd. Men om det er noe positivt, det vet jeg ikke helt. Det her ser fryktelig ut. Det er nesten så jeg bare har lyst til å begynne på nytt igjen. Men ja. Vet ikke hvorfor den gjør sånn. Må jeg... Jeg må ikke lage noe mer, liksom. Jeg tror ikke de må helt inn i der. Det er nok at de er i den blåa. Går det utifra? Men hvorfor er den sånn? Jeg vet ikke. Vi lar være å tenke på det. Og så ordner vi litt veia. Jeg vet ikke helt om det er dumt å ta... two-lane road, men vi kan ta... Sikkert dumt. Sikkert dumt. Vi gjør det lær. Det er vi koseligst med sånne her små områder med hus. Hei, Salomonsen! Du må lage et forbruk før du ser noe effekt. Åh, ok. Greit. Jeg tenker vi gjør det sånn. Og så har vi en gate midt på her. Hvorfor får jeg ikke lov til å bygge hus der da? Det var mystisk og merkelig. Men det går bra. Åh, jeg vil ikke ha hus hele veien der. Var det noen måter man kunne bare farge deler av dem her? Vet ikke. Vi får bare gjøre sånn, så får vi rive noe hus når vi skal bygge noe mer. Eventuelt. Der også blir det jo problematisk. Det liker jeg ikke.
Jeg må lage en liten ond gullrot i midten av veikrysset. Her sånn. Åja, det spiller... Det spiller. Det lydene. Så jeg burde sikkert ordne en rundkjøring her. For det her kommer til å bli et fryktelig kryss. For å ta vekk markeren, så ta den brune markeringsknappen. Ah, smart. Takk. Men da forsvinner jo hele. Det er jo ikke det jeg vil. For jeg vil liksom ha hus her sånn. Men ikke der sånn. Skal vi se. Og når du har strømkartet oppe, så er det strøm i blå ledninger, men svarte er end of the power grids. De er jo... De var veldig svart. Hvis jeg kobler dem opp, da. De er jo svart. Jeg forstår ingenting. Hvis man har lyst til å male markeringer. Ja. Oh. Der, takk. Den var litt bedre. Sånn, for da... Sånn. Skal vi prøve å unfreeze og se om tinget. Hooray for the mayor. Som ikke skjønner noen ting. Uff. Hallo, Sigurd. Du har egentlig bare gått glipp av at jeg baler. Så det går greit. Jeg har også... Jeg kom kanskje på at de må ha vann her, sakkaren. Jeg ser det blir bygd hus her nå. Det er det beste vannrøret jeg har laget noensinne, tror jeg. Sånn, nå har de vann her også. Ikke spør meg hvorfor jeg ikke tok det derifra. Mest bare for å ha det artig. Det går bra med skrivefeiler. Jeg skjønte hva du mente. Og det var faktisk veldig til hjelp. Her nå ser jeg at jeg har strøm. Oh my god. Det er masse nye folk her. Det bygger seg hus og greier. Se her. Jeg kan zoome skikkelig langt inn, ja. Jeg hører hunder og greier. Reed Street heter den her. Sabrina Street. Jeg tror dette blir et søtt lite nabolag. Det er liksom... De er litt langt ifra veien, og det er egentlig greit. Det kan de være. Kanskje vi skal bygge... noen butikk. Der kan man jo ha litt nærmere, kanskje, denne veien. Det går bra. Tror dere ikke det? Så må vi fikse denne etter hvert. Så vi kan ikke bygge så alt for nært. Skal vi se. For den rundkjøringen blir så stor. Så ikke lenger bort enn der. Men vi tenker bare sånn lite, sånn... liten plass, liksom, for å shoppe og sånn. Jeg tror det tok rett vei. Space is already occupied. Er det den der som gjør det? Nei. Strømlinja? Nei.
må gjøre sånn, kanskje. Det fungert. Ok, så... Pling! Did you hear about the new roads? I like... Roads? Jeg vet ikke. Jeg rakk ikke. Jeg litt treig, så. Sånn. Vi kan jo selvfølgelig ikke ha noe under strømlinja og sånn. Kan vi ha en park under strømlinja? Vi får se. Så hvis vi har... Jeg liker bedre å gjøre det på denne måten. Jeg føler jeg har litt bedre kontroll da. Jeg tror nå det er selv i alle fall. Jeg tenker liksom bare å ha et par butikker egentlig, men... Det blir en del her. Det går greit. Philip Street. Hele her er Philip Street. Streets, faktisk. I flertall. Du kan se huset dette her ifra. Du kan kalle hus for skjæra. Se på det lille pesshuset her da. Det kommer til å være min favoritt. Her har jeg lyst til å bo. Hildes stærkasse. Sånn. Det var veldig søtt da. Se på det. Jeg håper det ikke blir noe større. Den ser jo ut som den har stor nok tomt, liksom, men... For her ser man jo kjempestort. Hæ? Pittelite. Der også er et sånn... Som er kjempelite. Her, butikker. Penis. Du hørte det ut som jeg sa noe annet. Big Bites. Noe iskrem. Jeg klarer ikke å se hva som står der. Jeg har vært på synsundersøkelse, forresten. Jeg skal begynne å bruke briller. Det begynner å bli natt. Oh my god. Se her. Så koselig. Det springer folk forbi. Ok, det her er fancy. Vi har heller ikke sett her bortpå. Her har det også skjedd ting. Katie Avenue. Hva er alt det her da? How is the building doing? 5 jobber. Vi må ha education. Dino 2 sine baguetter. Det må vel bli Big Bite da, kanskje. De selger noen baguetter. Jeg blir ikke helt vant til det som... Stjal det huset ditt, Emma. Sorry. Skal vi se... Dino 2... Baguetter. Dino 2s baguetter. Sånn. Skal vi se... Skal vi... Er det noen av dere som har lyst til å være butikker dere? Eller har dere lyst til å... Kan vi gi navn til liksom sånn her... Avfalls... Er det noen som har lyst til å være drainpipen vår? Den som spyr ut masse skit, tenkte jeg å si. Salamonsen, sier du jeg til den eller til butikk? Jeg vet ikke helt. Jeg er litt usikker. Kall den for kua. Den der.
Jeg vet ikke, vi kaller den for kua. Det var Salamonsen. Ok, Salamonsen. Men du har egentlig ikke lyst. Du må liksom ikke. Vi kan kalle den for kua i stedet. Vi gjør det. Så tvinger jeg ikke dette nå. Fisekua kaller vi den. Det var et flott navn. Hildil. Hildil. Vi ser da. Her er det noe med en skummel klovn på. Jeg kan ikke si at jeg likte den, så er det. Men, ja. Interessant. Spørsmålet er liksom... Hva vi trenger nå? Medium demand for residential. Ok, så de har lyst på flere plasser å bo. Så vi kan lage egentlig enda en sånn... plass her bortpå da. Det er cirka like stort. Som en vei... ikke sånn. En vei mellom der. Tror kanskje den ble enda bedre enn den her. Og så tar vi og maler den grønn. Sånn. Det må de nå være fornøyd med. Det ser jo ut som at de får kanskje strøm. Kan jeg få et hus som heter Suppefis? Ok, jeg skal finne et hus som vi kan kalle for Suppefis. Du kan jo få det her huset da. Emma. Jeg fant et nytt hus til deg. Det er like fint som mitt. Men jeg vet ikke om du vil ha det, kalle det for Suppefis, eller om du vil kalle det for Emma, da. Du kan skrive Suppefis slash Emmas hus. Jeg gjør det. Sånn. Vær så god. Der begynner det å... Det begynner å komme hus her allerede. Det er jo koselig. Det er jo litt demand for industries og office. Oh! Little Hamlet! Oho! Vi har 400 personer i byen vår. Vi kan fikse søppel, education, healthcare, hører dere. Min engelsk is very good, yes. Skal vi pause litt? Og så... skole. Elementary school, her er... Community school. A small and safe community school allows children to get education and grow into da. Ok. Alternativ til elementary school. Vel, den er billigere da. Men her står det ikke at det er bare for unger. Her står det bare unger. Skal vi plassere skolen her? Se hvor glad de ble! Så fint! Og da vet jeg ikke, skal vi ordne en klinikk att med skolen? Vi har sånn akkurat plass til det, tror jeg. Der. Byen min heter Rockwood, det vet jeg ikke om jeg liker da, men den også. Kan vi trykke på en? Vi kan det. Se her. En liten klinikk. Og i skolen.
De som bor her blir kjempeheldige da. Healthcare for everyone! Skal vi se. På min baguettbutikk så har jeg pizzabaguetter. Emma er superfis. Ok. Det skal vi fikse om vi finner huset dette igjen. Her var det ikke det. Emma le superfis. Ikke superfis som jeg tror jeg sa i sted. For litt bedre trafikkflyt bør du ikke ha hus og butikker direkte mot hovedveien. Og jeg vil være en fabrikk. Den første du legger merke til. Ok. Nå er det mørkt da, så... Men den... Takk. Den jeg så først er den gule tingen her. Hva det står på den? Garments Limited. Ok. Tedro. 69. Kaller vi den. Hvis du har noe bedre forslag, så får du komme med det. Ok, nå begynner det å bli lyst. Der musikken var veldig... heftig. Jeg vet ikke hva jeg skal si. Bør ikke ha hus langs hovedveien. Det er sant. Det er sikkert noe jeg blir å fikse etter hvert. Her har jeg ikke bygd hus for at med veien, for der tenkte jeg faktisk på det. Det gjorde jeg ikke her. Det kan gjøre at jeg tar bort dem da, i alle fall. Oh shit, her er det et lite... Ah, ja. Det går bra. De trenger vann. Ja, se her, ja. Mitt zigzag-mønster fungerte vel ikke så bra, lel. Jeg tror ikke vi har noe ryddighet her. Sånn. Vær så god. I would think that fresh water is basic stuff, but no. Ups. Ja. Spørsmålet er, skal vi prøve oss på en rundkjøring? Da tror jeg vi må pause spillet, da. Det er folk som går her. Ok. Vi pauser. Skal vi la bilene kjøre først? Eller, men tenk om de liksom... forsvinn. Herlig at man kan til og med se lysgrøsene. Der er det en bil med en pølse på. Wow. Ok, vi pauser. Sorry, folk som er der, dere kommer sikkert til å... dø. Space is already occupied. Ok, så jeg må... bort med mer på begge sidene her, tror jeg. Sorry, folkens. Se den bare... Åh, pølsebilen, stakkars. Det er bare... den har ikke noe plass å være, sier. Sånn. Og så... det var 6. Vi trenger... 4. For det er det jeg ikke helt liker. Ja, jeg kan gjøre det om sånn. Ser ikke så bra ut, men det ser bedre ut enn det var. Oi! De har overlevd! Pølsebilen... ah, pølsebilen kommer tilbake igjen. Han ble redd, tror jeg. Ah, ok. Han skulle bare ta seg en liten tur, stakkaren. Jeg tror dette har vært bedre. Hilde vil... hun gulrot på Twitter. Hvis du kan, bør du også få tak i en park. Superfis er oppkalt etter en karakter vi fant på Vien til en venn av meg. Wow. Det er en merkelig melodi på musikken. Jep. Tobbens Industris
Tobbens industri... Skal vi se... Gul. Tobbens... Industri, eller industris? Fordi du har skrevet industris, men... Du kan navngi det lille huset etter meg, Sigurd. Ok. Det her huset, som jeg sikkert kommer til å bannes på mange ganger. Sigurds hus? Du får finne et navn selv. Oh. Sigurinus. Villa. Sigurdinus Villa. Det får bli en del av vegen hvis det ikke flytter seg alt går i fyllinga. Med S. Ok, da skal vi fikse det, Tedro. Industris. Sånn, og så må vi ordne søppelfylling. Og da tenker jeg at det tar vi litt her borte, kanskje. Jeg vet ikke om vi trenger en stor vei dit. For vi skal bare bruke denne veien til søppelfyllinga, egentlig. Så jeg tror det går greit. Hvorfor er det en kryss over? Penger, sikkert. 4-2... Oh. Jeg har brukt litt mye peng. De har veldig mye spørsmål om industri, da. Skal vi bygge industri? Her er problemet, da. Men koster det noe å ordne industriområder? For det ser ikke sånn ut. Så vi bare bygger et lite industriområde til. Håper at vi får litt mer peng. Sånn at vi har peng til i søppeldynge. Hvorfor kjører det biler her bortpå? Det er litt ulogisk. Men altså, greit nok hvis du har lyst til å liksom selge milkshake borti her, men... Så her kommer litt mer industri. Har industriområdet vann? Jeg tror jeg fiksa vann til dem. Ja da. Bare se på det fine sik-sak-mønstret her borte. Det er en som ikke har vann her. Hva de koster? 20. Er det nok med en? Det er det ikke. Ja, kanskje. Kanskje? Ja! Først nå begynner jeg å liksom være sparsom med pengene mine. Den har ikke vann. Søren. Oh, fudge. Hvis vi tar vann... Sånn. Så tror jeg alle sammen blir å få vann. Der. De klager på søppel. Vi trenger mer peng. Systemet mitt virker kjempebra. Trær gjør at det blir mindre støy. Ja! Det er jo kjempefint. Jeg tror ikke jeg kan lage parker og sånn ennå. Det ser ikke sånn ut. Her er park og plaza. Har jeg råd til søppeldynge nå? Det har jeg. Den må stå sånn. Fudge. Fudge, jeg har bygd feil veien. Litt feil. Jeg vil ikke ha den der oppe. Kan vi flytte på bygninga etter hvert, eller må man rive dem? Jeg tror man må rive dem. Skal vi ta og flytte? Nå er det bygd en sånn liten søt ting der også. Det kommer til å plage meg. Vi kan ta veien lenger bort, og dit borti.
Kan det koste for vei egentlig? 40 per. Så hvis du har den liksom... Vi har ikke så mye poeng. Hva er den? Åh, ja, det er en sten. Greit. Så hvis vi bare gjør sånn da... Jeg vet ikke. Den havna i alle fall litt lengre bort. Sånn! Der! Våres første søppelbil, kan vi gi den navn? Oh, vi kan gi den navn! Number one. Sånn. Så vi håper jo at den ikke brenner opp eller noe sånt da, noen gang. Kan det være en søppelfylling, Salomonsen? Selvfølgelig. Salomonsens kjøkken. Sånn, vær så god. Hva er kanalpoeng som står under chatten? Det er jeg veldig usikker på. For å ta et lån på spillet. Vi får se. Vi trenger enda mer plasser hvor folk kan bo. Vi kan utvide veien her bort igjennom. Folk klager enda på søppel, men det går seg vel til. Satser vi på. En liten moped. Den er så søt. Pappa hadde faktisk en rød moped når jeg var liten. Moppen, kaller vi den. Det var en blå en her også, men pappa hadde en rød en, så... For egentlig har ikke den veien her trengt å dratt helt dit bort, men det går bra. Spørsmålet er... Skal vi ta den store veien mer dit bort? Den var dyr, den! Den var veldig dyr, den. Men, egentlig trenger vi ikke å bygge noe mer den veien til den. Vi kan gjøre sånn. Hva den plinger for? A building has leveled up. Ok! Hvem var den første? Er det her? Ok. Nå er jeg nysgjerrig. Jeg tror ikke det er en av dere som er... Oh! The Hamilton! Det har vært veldig fint da. Blå klokke. Den kan hete blåklokke. Sånn. Hva vi skal kalle den her da? Det beste huset. Sånn. Jeg er veldig flink til å komme på navn, jeg lover. Ok, så hvis vi... Cable cars are my favorite type of... Ok. Ok, så den her, det her området skal bli litt større, tenker jeg. Vet ikke, ble den noe mye større? Vi har ikke nok penger, nei. Ok, greit. Ja, men da begynner vi sånn. Så blir det vei her etter hvert. Så hvis vi tar sånn, og så ikke helt inntil veien. For jeg tror det er nok med en brup, sånn. Ja da. Går det her bra? Kanskje.
Her blir det sikkert masse småhus, da. Det kan bli litt interessant. Jeg lurer også litt på om vi egentlig skulle ha en sti imellom her, men vi kan ha en sti der, sånn. Så vi kanskje gjør sånn, da. Sånn. Jeg vet, jeg har lite på en gang. Vi kunne ha kalt byen for smør, da. Kan vi bytte navn på byen vår? En bedre versjon av smøla. Åh, det fikk akkurat plass. Sånn. Jeg tar og save. Vi kaller den for smøla, da. Sånn. Og så skal jeg se på Twitter. Får jeg til å dele med dere? Hvis jeg nå gjør... Og da er ikke jeg her. Det er jo krise. Skal prøve å legge inn meg selv ganske kjapt her. Nei, det er ikke så nøye. Her er Twitter. Håper dere ikke ser noe skummelt. Oi. Ja, shoutout til Emma. Ond gullrot. Oh my god. Den var vakker. Og litt søt. Og vet ikke, skal vi prøve å ha den som emoji? Og vet ikke, oi. Jeg tror nesten litt feil. Det har vært kult, da. Jeg vet ikke hva som må til for at man skal ha rett til å kunne... Ha emojis og sånn. Hei, her er jeg, forresten. nå ser jeg farge på meldingene dere, sånn der, når jeg er inne på Streamlabs. Men når jeg bare ser på mobilen, så er alt svart av chat og sånn der. Hilde blir for opptatt med navnet som kommer til å glemme spillet. Vel, det kan godt hende. Så det er jo greit. Bytt navn til Hildurs pengeproblem. Vel, ja. Det kan det godt bli. Hei, Saminus. Velkommen. Skal du være? Den var veldig kul, det gulleroten, da. Vi kan ha flere gullerøtter. Mange forskjellige humør. Ja, kanskje det. Det har vært kult. Ok, så jeg har litt pengeproblem. Hvorfor kan dere klage på? Har dere for lite ansatte? Low density commercial building, not enough workers. Ok, men nå har vi akkurat bygd, så det kommer jo flere. Ja. Det blir bra. Hører dere lyden det huset ordner her? Det er et eller annet som vinter taket. Så det er jo fint. Jeg tror vi kommer oss opp og går etter hvert som vi får til hus. Vi satser på det. Vi kanskje skal slutte å pause spillet også. Så det her er ikke hovedveien, da hovedveien blir jo fortsatt her bort igjennom, bare så dere ikke får panikk eller noe. Her skulle vi sikkert ha en sånn mini-rundkjøring, men den tar så stor plass hvis jeg ikke skal liksom bygge dem selv, og jeg er ikke flink nok til å kunne bygge en runding. Hørtes nesten litt futuristisk ut, den lyden. Ja, den var fin. Nesten like fin som Salomonsen sitt kjøkken, da.
Oh my god, så du bare snudde rundt her. Greit. It melts in the rain, fully biodegradable umbrella, but in stores, hashtag hacks. Hva er vitsen med en umbrella? Altså, en umbrella som... ok, greit. Oh! Vi har nådd 800 folk. Det vil si at de kommer til å kreve mer av oss, og vi har egentlig ikke så mye. Agriculture? Det kan være fra noe DLC, jeg vet ikke helt. Ny søppelbygning. Recycling center. Kult! Det liker jeg. Vi har også fire departments, det vil si at det kommer til å begynne å brenne snart. Det er jo også fint. Politi. Og vi har unique buildings, men det er ikke noe greier her. Skal vi ta et lån? Ok, så hvis vi låner det der, så må vi betale mer i uka. Men vi er ferdig i løpet av ett år, cirka. Pyramid Capital, det hørte skeptisk ut. Vi tar den. Nei, vi har... Vi fikk kanskje mer penger når vi levelet opp. Jeg har spilt det spillet her kjempe mye. For 4 år siden. Så jeg må bare innrømme at jeg nå er ganske dårlig på det. Jeg tror vi begynner med brandstasjonen, jeg. Nei, det vi gjør. Det vi begynner med er at vi fullfører det stakkars veien. Jeg har bygd et hus her. Det skulle jeg ikke gjøre. Ja. Dere får... bare lide litt. Se på de flotte rørene mine. De er så vakre. Men ta det med ro. Jeg skal prøve å gjøre rørene mine litt mindre vidløftige fremover, tenker jeg. Ja da, dere skal få vann. Strøm har dere vel? Ja, for det følger husene, så egentlig trenger vi ikke å ha noen imellom her. Vi kan egentlig... fjerne den. Og den. Men ikke den. Vi kunne flytte den litt, men nei, det går bra. Det kan være der. Nå har vi mer behov for industri. Men! Da vil vi først ha en... ikke en... der. Der. Brannstasjon. Er det dumt å ha det i en residential område? Kanskje. Muligens. Muligens. Men vi kan sette den her sånn. For da dekker den nesten alt. Så hvis vi har en... det var ikke så god plass her... for da vil de ikke kjøre ut der, da vil de først kjøre ut der, så det vil jo være greit. Satser vi på? Politi. Herregud, vi har allerede bare 14.000. Jeg er dårlig på peng. Ærlig talt. Vi kan ordne distrikt da. Kult. Trenger vi politi da? En fabrikk for dinos og gullrøtter. Ok. Hva som ser ut som de har gullerøtter, da? Oh my god, den her var stor. Ok, det her blir dinos gullerøtter. Sånn. Her. Vi har flotte dinos gullerøtter. Vær så god.
Smart å sentrere de så de rekker lengre. Smart nok. Ja. Shit, dere har ikke strøm. Jeg som nettopp tok og fjernet... Åja, ok, greit. Men det vi tar og gjør, vi tar og fjerner den, for den irriterte meg. Sånn. Vi har bygd husene helt langs kanten, har vi ikke det? Fudge. Hvis vi har strømmen på andre siden til hovedveien, da. Det bør noe funke. Helt til vi kommer til denne her, da. Men jeg tror det bør duke det. Ser det? Jeg blacket ut igjen. Sorry. Det er ikke mye skyld at jeg ble kastet inn som ordfører. Må den her inn i den blå... Kanskje? Ah, ok. Eller? Jeg er i hvert fall usikker. Vi gjør sånn. Jeg vet ikke. Var det liker? Ser du det? Et blått hus i alle fall. To blå hus. Greit, da blir det ordnet seg. Så det er jo fint. Vi går i pluss, men bare så vidt. Det er jo fint. Vi kan ordne flere residential. Gjør litt sånn. Så jeg ser litt bedre. Vi ser, den blir også grei. Så nå må jeg tenke litt, for her blir det å komme en vei. Vil jeg tro? Jo, det blir det. Fordi at nå har jeg sagt det. Da blir det sånn. Ledningen er ikke problemet, men det er ikke nok strøm. Fudge. Har vi råd til en vindmølle til? 6000. Det var det som var problemet. Ja, det ser jeg jo her. Det visste jeg. Jeg har ikke råd til å kjøpe en til, så... Kanskje jeg har gjort byen min litt for langstrakt. Jeg har brukt veldig mye peng. Vi trenger også politistasjon. Hva den koster? 12000? Vi har også en som mangler vann. Mangler dere enda strøm? Fudge. Tiny town, ok, takk. Oppgradering, supert. Ok, la oss få til litt mer strøm. Herregud. Og så må vi få tak i en politistasjon. Hvis vi har satt den liksom... Vi kunne liksom ha den her sånn. Hvis vi bare ordner en liten sånn avstekker. Ned hit. Veien var litt for kort. Tror jeg. Sånn. Da. Bør de fleste være glad. Så det er enda en som trenger vann. Shit. Ok. Vi gjør sånn.
Ingen av dere som trenger vann, sant? Hva det som skjer I det huset her? Crime rate is high. Ok, greit. Det det dere sur for. Oh, politiet kommer. Den politibilen der hørtes litt syk ut. Men den så. Bort med seg. Ok. Vi kan nå lage park. Hva det her for noe? Landscaping. Kult. Small playground. Har vi plass til en liten lekeplass? Vi har jo liksom... Den var ikke så liten da, ærlig talt. Vi kan ikke få plass til her heller, liksom. Hva det her da? Park with trees. Oh, det var svær. Vi vil bare ha en sånn mini-ting. Hva det her? Karusellpark. Alt for stor. Den får akkurat plass. Hva det gir for dere, egentlig? Japanese garden? Skal vi ha den der? Vi har ikke så mye peng. Vi skal kanskje vente litt. Være litt tålmodig og sånn. Noen plasser produserer de mer. Jeg synes at de produserte veldig lite. For her, 6, 7, 7, 6. Her borte det mindre. Her det 8. Ok, så jeg kan få dem opp I 8, ser det ut som. Men vi har 6 og 7, så det ikke så ille der I vindparken min. You can now build canals. Aha. Ok, så vi har... Jeg tror vi tar en vindmølle til, altså. Vi I minus akkurat nå, det liker jeg heller ikke. Jeg trenger å øke inntekten. Ja, det... Det sant. Du får penger til industri, gjør jeg ikke da? Vi kan bare sette opp noe industriområde her. Egentlig. Sånn. Jeg vet ikke, får vi penger til commercial? Vet ikke. Vi får prøve å se hva som skjer når det blir bygd opp her. Det bare blir minus. For å se det sånn, den byen her tror jeg allerede en tapt sak. Men vi prøver vårt beste. Akkurat nå gikk det bare mer opp I minus, men ja. For jeg har egentlig ikke noe mye plass til flere. Kan jeg ha noen butikker her da, selvfølgelig. Sånn. Vi ser da. Går vi noe mer I pluss, tror jeg. Her problemet da, de trenger jo ting. Det det som så problematisk. Skal vi ta det herifra? Vi får noen vann I alle fall. Jeg vet ikke helt om dette en bedre versjon til Smøla, for å være helt ærlig. Men den også. Det musikken. Det flere enn meg som blir irritert over den. Sånn skikkelig episk musikk mens jeg driver og følger seg opp, liksom.
Men ja, det ser ut som det går bra her borte da. Folk virker ikke sint. Eller noen ting. Her kunne damerne hatt en park. Når vi en gang har råd. Men! Det er dyr her. Det er en oh dear! Oi, en liten her. Oh dear. Hva er det her da? Det er en ulv! En wolfy boy. Wolfy boy. Takk. Får vi se om vi ser dem igjen noen gang. Blåklokka er her ennå. Og moppen er her også. Det er jo bra. Kan du skru av musikken? Herregud, det tjener peng! Oh my god. Vi kan skru ned musikken. Tror dere ikke det? Hvis du skruer ned til 10. Tedro fikk en timeout på 5 sekunder på grunn av caps. Det går bra. Ok, så vi tjener peng. Det betyr at vi kan ordne mer vann bort gjennom her. Så gjør sånn. Det bør være nok. Alle dere har vann. Vi har bygd videre bort gjennom her. Politiet har vann. Det er bra. Ok, så vi har politistasjonen. Det er det jeg lurer på, for her er skolen. Den bør vel rekke. Ja, den er nesten full for elever da. Den... Det står ikke liksom noe hvor langt den rekker, men jeg tror det går greit. Vi har ikke råd til noe farm i alle... Nei, farm... noe park. Det er jo trist. Men den også. Oh my god, den ulven, kan jeg få den, spør Emma. Nei. Han er... Her er en cougar. Hva det er på norsk? Nei, ikke... Jo, pannen. Nei. Det er ikke en panter. Og en ledning på industrien. Jeg tror jeg fiksa det. Jeg gjorde ikke det. Tattere da! Puma, selvfølgelig. Tror du vi finner den igjen? Ja da. Puma. Dette er en ny ulv. Ok. Her er Emma sin ulv. Eller ulf. Sånn, vær så god. Kan vi gi folk navnet? Oh my god. Vi kan gi folk navn. Vi kan gi alt navn. Jeg glemte kanskje at jeg hadde sminke på meg. Ja, ja. Puma slash fjelløve. Ah, ja. Om ulven angriper, så har vi et problem. Men jeg tror det går bra. Hvorfor har vi ikke noe hus her? Det var en sånn rar plass der vi ikke fikk lov til å bygge ting. Det er sant. Nå kan vi egentlig... Hvis vi bare speeder opp, liksom full pacing... De har egentlig mer behov for residential, da. Vi har jo liksom råd til litt veier, da. Hvis vi... Jeg prøver å tenke oss å bygge en vei så langt, cirka. Hvorfor ble du lei deg? Fikk du mindre plass?
Kanskje, muligens. Sånn. Sakte, men sikkert så utvider vi den her fryktelige byen. Hva som blir møtt på her da? Sånn. Det var litt lite effektivt, for her er det to plasser det ikke blir plass til å bygge noe da. Men det er jo godt med litt pusterom. For det er stakkars folkene som bor her. Problemet nå er at vi må ordne strøm til dem. Og vann. Vann har de faktisk. Strøm. Det begynner å bli på kanten igjen, altså. Ja da, jeg skal se hva jeg ikke kan kjøpe. Og vi kan... vi kan sette ut sånn enkelt ting, liksom. Det var ikke sist gang jeg spilte det her. Bygg vei 2, hakk ned. Sånn, ja. Ja, det er for sent nå. Folk har bygd seg hus. Jeg vil ikke gjøre dem sint. Hva er min favorittfilm? Det er litt kjedelig valg, men jeg tror det blir Ringenes Herre filmen. Toren spesielt glad i. Ja. Jeg har liksom sånn flere versjoner til filmen. Så. Jeg vet ikke, hvis jeg ikke skal velge Ringenes Herre. Hva jeg har i hyllene i da? Reservoir Dogs. Veldig glad i. Pulp Fiction. Jeg vet ikke. Det er et vanskelig valg. La oss speede opp litt mer. Vi trenger mer poeng. Herlighet, hvor grått det var. Og vi trenger mer strøm. Og vi har ikke penger til mer strøm. Dette er weekly income, så det kommer til å ta ganske lang tid. Skal vi ta enda et lån? Vi må betale veldig mye ekstra i uka, da. Vent, hva du skrev nå? Kan du gi navn? Det var jo ikke det. Skal vi se. For Emma skrev, men si ifra, ok? Si ifra hvis du finner en tiger. Jeg skal ta vare på den og bygge en stor innhegning til den, og gi den et basseng og fersk kjøtt hver dag, og kalle den for Enzo. Jeg skal si ifra. Jeg har ikke lest noe til kattekrigerne. Jeg har tenkt at jeg skulle lese det. Jeg har bare ikke kommet så langt, for vel, hvis dere ser bak meg, så har jeg ganske mye bøker i bokhylla. Og de fleste av dem har jeg ikke lest. Så, ja. Sånn. Her har det kommet nye skoler. High school skulle vi jo hatt. Hvis vi setter den her. Jeg tror også vi har problemer med søpla. Hva vi kan gjøre med den da? Vi kan ikke oppgradere den, liksom. Relocate. Det kan man gjøre etter hvert. Salomonsen sier kjøkken gjør vist ikke jobben sin bra nok. så jeg vet ikke om vi trenger enda en søppeldynge. Er det det som er tingen? Jeg er litt usikker.
Men jeg tror det. Vi har også en recycling. Can recycle more different kinds of waste when the city has recycling center making less garbage pile up. Skal vi prøve å sette en sånn her? Kanskje det vil hjelpe? Jeg vet ikke. Vi prøver det. Og så ser vi hva som skjer. Og igjen, nesten tom for penger igjen. De vil ha flere plasser å bo i folket. Jeg lurer også på om hovedveien ikke skal gå helt... Hva man kan si? For vi bør ikke ha alt for mange utkjørsler til hovedveien. For da blir det så mange plasser de må stoppe på. Så om hovedveien går videre her, men at veiene her ikke går liksom helt opp. Kanskje? En av mine favorittfilmer er av Quentin Tarantino sine filmer. Hvordan er den? For jeg sa Pulp Fiction og Reservoir Dogs. Det er liksom det er en av mine favoritter da. Men det er alltid spennende å høre. The Hateful Eight har han vel laget av. Var ikke noen som nevnte den just da? Jeg tror det. De klager enda over søpplet. Take it easy. Den, oi. Søpla ordner seg. Vi har ordnet et recycling center. Det kan vi liksom... Her kan vi se hva som er oppgradert eller ikke, tror jeg. Det blåe. Vi har snart 2000. Vi har ikke noen turister her på den bedre versjonen til Smørna, så det er jo litt trist. Django er jo en bra film, ja. Sant, Dino? Jeg vet ikke, jeg synes fremdeles både Pulp Fiction og Reservoir Dogs er bedre, da. Men jeg vet ikke, The Hateful Eight har jeg ikke sett den, jo. Har jeg heller ikke sett den... og det er en film han har laget om en dame. Men jeg husker egentlig ikke helt hva den heter. Jeg tror vi også trenger mer butikker etter hvert. Det blir litt dumt å putte en vei her. Kan jo ordne mer butikker her, eller så kan vi lage noen butikker her. Ikke her da, selvfølgelig, men her, sånn at det ikke blir så langt for folk. Og liksom fær og handel. De trenger vann. Selvfølgelig gjør dere det. Mas folk, altså. Så tar den herifra. Der, da tror jeg alle vil få vann. Strøm. Begynner å nærme seg at vi trenger mer strøm igjen. Inglourious Basterds, den har jeg også sett. Den er jo ganske bra. Kattekrigerne nettsiden har fått en app. Åh, kult. Det er jo fancy da. For det jeg tenker etter hvert er at når vi har hovedveien her, så kobler vi ikke opp dere veiene her. Men vi kan lage stier, så folk som sykler og går kan bare ta en snarvei, rett og slett. Det jeg lurer på er om vi går opp i level når vi kommer til liksom 2000 da. Har et lite håp om det. Egentlig, nå er det litt... Eller nei, det er ikke for sent. Paus. Hvis vi... Det blir to. Tror dere vi får plass til noen butikker med to? La oss prøve.
Hvorfor ikke? La oss prøve. Se om det blir noe. Vi kan ikke bare ha store butikker. Jeg tenker det er en sånn lokal forretning liksom her, sånn virker ganske logisk. Vi får håpe den blir glad. Den om løva. Vel, spørsmålet nå. De vil egentlig ha mer sånn her type innhold i byen. Og huset lager skumle lyder igjen. Så det er jo fint. Hvis du liker Django, tror jeg at du liker The Hateful Eight, men også bare at det er Hateful Eight er kanskje litt mer drøy. Jeg har ikke noe mye problem med drøye filmer da, egentlig. Hvorfor? Og det er folk som er på arbeid selvfølgelig, det er derfor de har parkert her. For jeg prøver å tenke hvordan jeg kan gjøre trafikken her best mulig. For det er ikke lurt om alle må kjøre her sånn. Men hvis jeg lager en sånn firkant. Space is already occupied. Er den... Der, ok, greit. Noe sånt? Jeg vet ikke om det ser liksom... Hvis vi har den i en sånn vinkel. Sånn. Når jeg drev å tulle her, så... Closest thing to nature in this city is people's house plants. How about a park or two? Vel, hvis dere gir meg mer peng, så... Her ordner jeg en park eller to, skal jeg fortelle dere. Smøla har mer natur, da. Den virkelige smøla. Så det er jo trist. Vi kan sette opp litt mer industri... Her sånn? Tror du ikke det? Akkurat, bare på den der lille biten, ja. Og her, for så vidt. Det været her. Fantastisk. Skulle ønske det fantes parkeringsplasser. Helt enig, Dino. Det har jeg tenkt litt på, for at... Se på alle de bilene som er parkert langs veien. Det ser fryktelig ut. Hei, Marius! Selvfølgelig skal jeg streame noe som du er på hytta, ja. Ja, beklager. Skal vi se. Hva er liksom... Hva er den billigste parken her? Vi har den, Japanese Garden. Her er Plaza with Trees. Hva er det her da? Basketball court. Faktisk, det er jo kult. Ellers så har vi liksom en hel haug sånn små ting. Du kan se, du bør se om du kan lage fjerntrafikk. Herregud. Du bør se om du kan fjerne trafikklyset ved utkjøringen i byen. Den lager bare kork. Oh, det skal jeg prøve på. Etter at jeg prøver å lage en... Er det her? Hvorfor ser det ut som benken står på siden? Ser dere det? Politiet kom. Ok, skal vi prøve å sette en benk her? Ok, den ble feil vei.
Virkelig. Du kan snu dem sånn. Gode noen. Ok. Så jeg tenker her hvor vi ikke kan bygge noe, det blir vårt sånn lille prosjekt på å liksom lage en slags form for park. Jeg tror det kan bli en utfordring. Sånn. Jeg vet ikke, tre og sånn. For det er det jeg lurer på. Jeg har sett liksom folk lage tre her. Oh my god. Kjempe masse rart her. En gammel kanon. For bare 10 kroner. Ok. Det var kult. Hvordan var det jeg snudde den? Sånn var det. Prøv å se hvordan vei den ser kulest ut. Den veien, kanskje? Sånn. Men vi har ikke noe tre, liksom. Skal vi se lyskryss. Er det her? For her er det lyskryss, ja. For hvis jeg gjør sånn, da fjerner jeg jo bare... Hvordan kan jeg liksom fjerne ting? Jeg er litt usikker. For hva helt er det? Åh, se her da. Drugstore 2.0. Oi, faktisk. Oi. Åh, mente jeg. Den var kul. Hvilken hus var det som var best? Var det den? Det er det beste huset jeg har. Det har vært oppgradert enda en gang, det. Synes nesten det var finere før, men den også. Hallo, Christo! God morgen, som du sier. Her var det et hus som ble oppgradert. Hvordan går det med mitt hus, egentlig? Husker jeg hvor det var han? Her er det. Hilde Sterkasse. Ser ut som det har vært oppgradert. Herregud, det er lyden, altså. Her er det noen som klager på søpla. Det var ikke det huset her. Jeg er Emma. Le superfiss. Jeg har sett Once Upon a Time in Hollywood. Oh. Kult, da. Jeg tror ikke jeg har sett den. Jeg vet ikke helt om det er en film eller en serie. Jeg har ikke sett det strøm på i strøm. Nei, jeg har ikke strømmet eller streamet siden november. Siste streamet var på bursdagen min. Og det er jo litt skammelig. Jeg skulle egentlig streame i desember, men så ble det syk de dagene jeg skulle gjøre det på. Så teit, vet du. Når man først endelig har tid til å streame. Så blir det bare tull. Skal vi ha en park her? Eller skal vi ha parken liksom her? For det er jo ingen som kommer til å kjøre ut av parken, tenker jeg. Hvis vi kunne ha bygd stier, men det tror jeg ikke vi kan. Så kunne vi ha bygd en sti innover her, og så hadde parken liksom inni metten her. Det hadde vært fint. Men... Er det sandbokset over her? Jeg tror ikke, altså, at jeg kan lage stier. Men vi kan jo også... Skal vi se hvor stor radius har vi?
Vi har jo ganske stor radius da. Så hvis vi setter den der... Sånn. Kan jeg ikke klage på at vi ikke har noe park i alle fall. Den så ganske koselig ut. Kan vi se? Her er en cougar, og her er en wolf. Det er ikke det samme. Det er jo trist. Det er ikke dem vi liksom har gitt navn til. Jeg orker ikke å gi navn til dem. Vi har gitt navn til mange nok nå. Det er noen... Det er en som klager på søppel. Hvorfor... Abandon? Vel, jeg kan skjønne hvorfor du har... dratt derifra. Historical building. Vi kaller det en historisk bygning. Åja, det er det. Ok, greit. Skal vi bare rive den da? Skal vi fjerne sånn? Jeg tror vi gjør det. Og så kan vi sette opp noe fint her. Skal vi se om vi finner noe fint? Foodstall. Oh, ice cream bil, ok. Trash bin. Vi kan liksom lage en plass hvor folk kan sette. Bare slappe av. Det kan vi gjøre. Sånn. Tror jeg vi kan spille sjakk der. Det er jo fint. Og så... Hva er det her for noe? Kiosk. Skal vi sette opp en liten kiosk, liksom sånn her, sånn? Den var søt. Så litt av humpedisse. En sånn der snurre meg rundt ting. Ikke hva de heter. Hva i alle slides? Den var kompliserte greier. Er ikke det her toen? High level? Ok, greit. Også en trash can. Det er sånn. Det er det her jeg virkelig liker med å spille her. At man kan gå så i dybden, liksom. Så lampa. Det er sånn. Skal vi ha et par lamper sånn. Sånn, cirka. Ja, vi tror det. Høres ut som en berg- og dalbane som flyr forbi noe huset ditt når det blåser. Ja, egentlig. Jeg skulle se om det fantes noen små blomsterbeds. Politiet har det travelt i dag, hører jeg. Ok, men... Er ikke dette greit da? Skal vi ha ennå i humpedissa? Er de her like stor? Jeg skulle ønske man kunne zoome ennå litt lenger inn, av og til. Sånn? Så er det fryktelig ut, liksom, at det... Ja, ja, det går bra. Oh, shit! Boomtown! Ok! 2200 folk. Transport. Ferry, buss. Å, nei. Jeg liker ikke å holde på med sånn.
Recycling, recreational use, prefer ferries. Hvorfor vil de ha båter? Vi har jo ikke så mye vann. High ticket price. Nye veier. Nye bygninger. Cemetery. Kult. Ferry stop. Ok. For her er tingen. Vi har litt... Vi har for så vidt en elv her. Hvorfor er det en... Build a public library. Her har de forlatt. Kanskje de ikke har fått noe strøm, eller de har ikke fått vann, stakkere. Ikke rart de er sur. Det ville jeg også ha vært. Sånn. Uff. Jeg har glemt å følge meg litt her, for å være helt ærlig. Så... Det er jo fint. Sånn. Ok, vi må ha et bibliotek. Vi har fått en liten nærbutikk. Hva slags butikk er det? Selger de biler? Nei, det er en drugstore. Ok. Dop her. Sånn. Oh my god. Byen ser litt fæl ut når man liksom zoomer ut. Skal vi bygge biblioteket her sånn? Jeg føler vi har en sånn fin liten gate gående med liksom sånn lokale ting. Bibliotek? Her. Bibliotek. Jeg liker at det er så mye større enn politistasjonen. Ikke alle som fikk glede til den da. Egentlig skulle jeg vel ha plassert den litt lenger her bortpå, men... Her skulle den egentlig ha vært. Ja, ja. Synd for dem. Community school. Vi har ikke så mye peng. Selvfølgelig har vi ikke det. Vi har ikke råd til buss eller noen ting. Det tipset lurte meg. For jeg liksom bare, bibliotek, ja! Så nå har vi ikke buss da. Og det er liksom, hvis folk skal ta ferry, det er jo ikke så mye vits til det ennå akkurat. Etter hvert så kanskje vi kan sette opp så de kan ta båt herifra til her borte, men tja. Her har det kommet flere nye bygninger. Så det er jo fint. Litt industri. Nå er det veldig jevnt på alle de her trærne. Hvordan er det med strøm? Ganske ok. Vann. Skal vi se. Er det noe veldig viktig vi mangler, for utenom liksom buss? 30.000. Eller båt? Det er liksom ferry stop, men det er liksom, ja, skal vi ha den her bortpå? Nei, nei. Det tror jeg ikke. Så, men buss skulle vi ha hatt. For vi får ikke lov til å ha bussline før vi har det, og vi skulle ha hatt en bussline som herifra bort hit, tenker jeg. Men 30.000. Skal vi bare sette på full speed og håpe at ting går bra? Vet ikke om 4, om det liksom var... Jeg tror det bare 3, egentlig. Se her. Blir det oppgradert? Åh, se på det her, fans, sier hun sånn da. The Pearl Resistance. Residence. Ja, enkelt. Fairview. Her er det en sånn pittelite hus da. Jeg liker det.
Men jeg liker mitt hus bedre. Ærlig talt. Men det var søtere i level 1 da. Det var det. Samme her. Men det er noe sånn. Det går greit. Road tolls. Oh. Road tolls will slow down the traffic. Okay. Det er kanskje litt slemt. Jeg tror vi heller bare venter til det liksom blir 30.000 her. Det går bra. Hvorfor er det en som klager over støppel? Er du innesperret? Det huset der er innesperret. Dere kommer til å ha et problem. Dere kommer til å ha et veldig stort problem. Jeg tror vi kanskje må rive huset deres. For å være helt ærlig. For jeg vet ikke hvordan ellers vi kan... Er det noe fjernet til hus, liksom? Jeg vet ikke. Nå er det bort. Nå har vi ikke noe problem lenger. Da har vi en ekstra plass hvor vi eventuelt kan bygge en minipark. Nå er det jo ganske sent da, men jeg tror om det er noen som bruker liksom det stygge parken er bygd. Ser litt dårlig ut. Ingen som har lyst til å spille sjakk. Det er jo trist. En liten ekstra inntakt var med bom. Det må være en bug. Det kan jo ikke være... Er det hus uten vei? Ja, det var det jeg hadde tenkt. Jeg har ikke vært borte at det liksom har vært bygd hus uten vei tidligere. Så jeg ble litt forvirret. Ja, jeg vet! Jeg vet! Vel, jeg har akkurat råd til buss nå. Hvor vi skal sette en busstasjon henne? For jeg går ut ifra at det er der alle bussene kommer ifra. Skal vi sette en sånn der sånn? Vi skal bare sette den inn til skolen. Eller bør vi sette den en helt annen plass? Bør vi sette den opp med søpla, liksom? Hva det står om den? Står det noe? Send out buses for your bus lines. Build lines with the bus stop tool. Adjust the number of buses available. Vet du hva? Vi satte den bare der. Jeg vet ikke helt. Spørsmålet var liksom busstoppet. Ja, create a new line. Du kjører den veien. Ok. La oss se. Vi kan ordne flere stopper, kan vi ikke da? Jeg vet ikke hvor langt folk er villige til å gå, liksom, før å komme seg på buss. Kan vi liksom ordne en stopp der? En stopp her. De ble veldig glad for det, da. En her. Eller skal vi ha... Der. Og så har vi en her. Kanskje det her blir en fryktelig lang busstur til folk, men... Jeg vet ikke. Vi prøver oss litt frem. Altså, en liksom sånn her inne på det shoppingområdet. Og så trenger vi ikke ha noen for her, tenker jeg. Og så... Her? Noe sånt? I den duren?
Det er jo mer som bare en garasje, da har du helt rett i sammen, så jeg tenker det er greit å ha den her. Da har vi en. Den her kommer til å ta veldig lang tid. Når du skal lage en bussrute, tror jeg du da blir å ha en rute gjennom en halvdel av boligfeltet. Den andre delen av boligfeltet er en industri og en rute som bare forbinder dem. Kanskje det, ja. Jeg er litt usikker hvordan det funker. For det her er jo en... Det tar lang tid, men de kommer seg jo fra A til Å, liksom. For eventuelt kunne jeg den busstoppen... Kunne jeg vært en busstoppe her... Altså at den her gikk gjennom hele blopp. Stoppet her, og så ble det en ny buss som gikk hit. Husk å trykke der du startet ruten for å avslutte den. Ok. Så den må liksom... Hvordan blir det da? Ok. Så de må liksom drive og gå i ring, da. Men det er noe greit. Jeg vet ikke. Vi prøver sånn, og så ser vi. Jeg tror det. Eller vi har ikke råd til en 12-but, da. Vi trenger også mer industri. Skal vi bruke litt penger på vei i stedet? Så gjør sånn. Eller skulle vi ha hatt liksom... Sånn. Det blir vel kanskje bedre flyt hvis vi har det sånn. Jeg tror det. Jeg vet ikke, så ikke kvote meg på det, men... Vi prøver sånn. Jeg bare skulle ordnet så det hadde vært et hus der. Jeg tenkte det var lurt. Sikkert ikke. Vi trenger mer industri. Vel, det har jeg akkurat fikset. Så forhåpentligvis blir det... Vent litt. Vi må... Hvor vi skal ha vei hen her da? Vi skal ha vei akkurat der du bygger, ja. Men vi kan jo bygge veien her i stedet da. For å være grei. Sånn. Jeg har ikke lyst til å rive bygninger, liksom. Så tre små og en stor. Ah, sånn, ja. For nå har jeg jo en stor bussforbindelse, da. Jeg kan jo liksom lage... Skal jeg ha en buss som bare går her, liksom? Så de trenger selvfølgelig vann, dere stakkere. De trenger også sikkert mer strøm, da. Vet ikke, strøm er litt på kanten. Så vi bør egentlig lage enda mer... Ok, så her borte igjennom begynner å bli dårligere, egentlig. Her er det 6. Ja, vi tar den med 6, da. Greit, nå er vi nesten blokk igjen.
Hvor lenge jeg skal streame? Jeg streamer til jeg går lei. Jeg vet ikke helt. For å være helt ærlig. Jeg har streamet nå i over 2 timer. Vi har fått til det her. Det rotet her. Uff. Vi har egentlig ikke studert biblioteket, så ser du det. Å, herregud, se på parkeringsplassen. Og se på det. Kan man ta screenshot i det spillet her, tror jeg. Cinematic camera. Hvordan funker det da? Oh my god. Se på den flotte byen min. Den er magisk. Kan jeg styre kamera eller liksom... Nei, ok. Sånn, vi kan bare sette og se. På det flotte, fantastiske, vakre byen. Her går det en busse. En av våres første busser, sikkert. Det er jo fantastisk. Det... Ja, ser ut som traktorer nærmest. Det vet ikke. Her var det kø. Oi, oi, kjempefint. Oi, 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 se på den rundkjøringen. Den var vakker. Ok, kan jeg klikke meg ut av det her? Free camera mode. Men altså, se på den parkeringsplassen her. De ser ikke så veldig bra ut, altså. Kjøp en rød bil. Å, Gud. Det var fantastisk. Ja. Håper håndbrekket hans hold, ellers er ikke bilen der etterpå. Nei, det er sant. Jeg tror selv om det skulle, om man har håndbrekk på, så er det faktisk også en sjanse for at bilen... Men det ser ut som at bilen liksom er litt sånn, bøyd, så den har liksom satt seg fast der, ser det ut sånn. Så det er jo fint. Her er noen som ikke har strøm. Jeg fiksa jo nettopp strøm. Fudge! Her er det en som trenger vann, også. Vi kan jo fikse dem med en sånn, da. Hva vi skal gjøre med strømmen, da? Skal vi vente, liksom, 3 uker? Hei, Salminus. Velkommen tilbake. Vi har strømproblemer igjen. Jeg har også det problemet at neste gang jeg skal sette ut en vindmølle, jeg vet ikke om jeg får plass til en her. Og det vil si at jeg må ha det en annen plass. Helst da her borti, for her var det ganske bra vind. Vi kan relocate nå. Interessant. Kan vi liksom relocate huset? Kult. Jeg liker den lille shoppen her, da. Det er koselig. Veldig fine hus. Selv om de mangler litt strøm. Skal vi bare ignorere det? Skal vi ignorere problemet vårt? Har du låst opp forbrenningsanlegg, så kan du kvitte med søppel mens du lager strøm. Skal vi jo... Det ligger vel kanskje på søppel, det? Nei. Det har jeg ikke. Så det er liksom... Advanced wind turbines. Jeg kunne faktisk hatt... Her, kanskje, muligens. Kanskje der. Vet ikke hvordan det er med vind her. Nesten ikke noe vind. Ok, greit. Kan de stå på land?
De må... De trenger heller ikke veier, da. Så det er jo fint, men de koster jo enda mer. Jeg er litt usikker hva jeg skal gjøre, for jeg har liksom tatt opp de lånene mine. Og alle de husene er uten strøm. Er det noe smart jeg kan gjøre nå for å liksom spare strøm? Milestones. Oh, ok. Winter market kan vi snart få. Det er jo kult. Traffic parks. Achievements. Pioneer har jeg. Ok. Best å ta et lån. Ja, men jeg har allerede tatt lån. Jeg kan ta et sånt et. Du kan bare ha 3 lån om gangen. Så det her blir eventuelt mitt 3. lån da. Ok. Strøm. For den her. Hva lager denne strøm? Ja, slutt om oss. Skal vi se. 40 gir den. Hvis vi plasserer den, vi kan ikke plassere den der. 7. Ser opp på land, så er den ordnet masse. Men her nede så er det bare 6 og 7. Her er det 12 og 15 og greier. Ok, skal vi lage en sånn? Den koster 19. Den bråker en del da. Skulle vi ha laget en liten vei, eller liksom, sånn? Litt bort. Har vi råd til det? Vi har råd til det. Gjør sånn. Da er det bare søppeldynga som får støyen. Sånn. I love the smell of burning fossil fuel in the morning. Dino power. Så ja. Det var et lite nederlag. Jeg ville egentlig bare være miljøvennlig i den byen her. Men samtidig så ville jeg at folk skulle være fornøyd og få strøm. Så ja. Der går bussen. Oh my god. Er det noen måte å veste om folk faktisk er fornøyd med bussen, da? Vi ser at den opererer normalt. Vi har ikke fått noen klager i alle fall på dere Twitter-greia, da, så... vi trenger flere plasser for folk å bo. Litt mer butikker. Se ordne en vei sånn. Beautiful sunrise. Og så
For jeg tenker at vi pepper på med litt sånn små butikker rundt omkring. Så hvis vi har en butikk der, en der, for eksempel. Og så hus. For da blir det også noen forhåpentligvis som ikke trenger å reise langt. Men selvfølgelig, hvis vi bygger hus her en gang i tida, så kan det jo hende at de må fære helt hit da. Så det er noen mulighet. Du kan se hvor mange som tar en rute. La meg bare fikse vann mens jeg enda husker det. Strøm har vi plenty av akkurat nå. Gi meg 3 sekunder, så har vi sikkert for lite strøm igjen, men den er sånn. Hvordan ser jeg på en busslinje da? Må jeg trykke på en buss? Av 30 line details ok, så her brukte det å komme på en god del, ser det ut som sånn. Om jeg skjønner det tar det rett her er det 30 her er det bussa der den er det at det står og venter folk der oh my god. Det var en hel haug folk, det er noen som styrer med sett på bakken for at de kjeder seg så gjerne. Så det er jo fint. Ikke så mange liksom på slutten der da. Men på første stoppet er det mange. Nå kjenner det en buss. Der, og den er nesten fylt opp faktisk. Interessant. Det ser ut som at den funker greit da. Vil jeg si. ja. Jeg måtte bare lese gjennom chatten. Se om dere har skrevet noe nytt. Det ser nesten litt ut som om jeg har liksom skrevet noe her. Men det har jeg ikke. Oh my god, det står flere biler her. Åh. Fantastisk. Ok. De trenger flere ansatte. Så det betyr vel egentlig at vi trenger flere folk. Igjen. Hva slags butikker har vi egentlig fått her? General store, det er jo greit. Og en... enda en drugstore. De har gått opp i level allerede. Dope her. Ok, det ble en pitteliten kafé her. Herregud. Oi, den ble oppgradert allerede. Jeg tenkte jeg skulle sette den som sånn der... historisk byggverk. For jeg synes den så så søt ut. Men det går bra. Ser ut som at butikkene trives da, for å si det sånn. For de har allerede levelet opp. Skal vi se. Hvorfor ordnet jeg hus der? Kan noen forklare meg det? Sorry, det var ikke meningen. Det var litt meningen da. Dette kommer til å bli en fryktelig gate, kommer det ikke da? Kanskje jeg må koble den opp med en gate her også? Hei, Bergso, forresten. Jeg glemte å si hei til deg. Det er ikke for at jeg er frekk, det er bare for at jeg er... blind. Så det er jo fint.
vært... Jeg har vært... Og fått bestilt meg briller. Jeg er ikke blind, da. Men, ok, det var ikke noe viktig. Skal vi se. Vann. Sånn. Vann. Strøm går ennå bra. Og vi har faktisk penger. Vi er ikke helt blakk. Det er jo utrolig. Spørsmålet er om vi kanskje må koble opp det veien hit. Kanskje vi skulle ordne en liten rundkjøring her. Kanskje. Åh, her kommer politiet. Tror dere de hentet noen? De for bare inn i veggen med den sånn. Ok, greit. Så var det lille parken min. Ingen som bruker. Jeg sjekker den for så vidt bare på kveldstid, så det kanskje ikke så rart. Hva er denne parken da? Åh! Det er folk her! Jeg vet ikke helt hvorfor da, for jeg tror det er en... Se her! Det er en cougar og en deer her. Og folk bare er her og bare, ja, det er en puma ut for hver gang, men eh. Det er ikke så nøye. Hvorfor? Så ja. Vi skulle vel også begynt å bygge liksom litt mer den her veien. Litt usikker hva vi skal ha da. Det er det. De har fått nye ansatte, det er bra. Hvordan går det med skolen? Den har enda ganske bra capacity. Og så var det en skole til her, er det den? Den har også ganske greit, men det er sikkert noen... Her den kanskje ikke rekker, jeg vet ikke helt. Det er litt dumt at man ikke kan se liksom, radiusen. Når man har plassert ting. Men, vi kan jo gjøre det på denne måten. Får vi ikke se radiusen? Jeg er litt usikker. Hvis vi har plassert en del, liksom, her. Ja, vi ser det på veien. Greit. Så vi skulle egentlig hatt en brannstasjon her bortpå. Skal vi sette en at med busstasjon? Så litt rart. Vi setter den der. For her bortpå begynner det å bli litt iffy, så neste vei, tror jeg, da må vi ha en brann. Da må vi ha en brann. Ja. Så da var vi fri for de pengene. Men vi tjener faktisk over 2000 i måneden, hører dere. I uka. Så det er jo greit. Jeg har ikke peiling hvor mange som egentlig ser på noe. Det står liksom ikke når man ser på mobilen. Men ja, vi kan zoome litt lenger, litt nærmere, så dere ser hva som skjer. Skal vi følge med litt på den der rare parken jeg laget? Se om det er noen som bruker den. Nå når det er dagtid. Så dårlig ut. Det er noen folk som går forbi i alle fall. Det er på en pølsebil og greier. Men... Vet ikke, det er jo en liten kiosk her og sånn, men... Det kanskje vært bedre liksom iblant dere husene de bor. Ser sånn ut. Jeg lurer også på om jeg kan lage stia. Jeg vil så gjerne ordne stia.
Two-lane gravel road. Jeg trodde det var en sti. Jeg ble glad. Oh, flere rundkjøringer. En liten rundkjøring. Unnskyld meg, men den var ikke så liten da. Jeg har en stor ene her. Uff da. Skal vi sette opp 12? Må vi fjerne veien? Åsj. Trafikk er et problem. Det er et stort problem. Her borte gjennom er det egentlig ikke så ille. Det ser ille ut på grunn av alle bilene langs veien, men... Værst er at mesteparten er liksom tungtrafikk også. Kan vi ha ordnet en vei som gikk automatisk hit, men da blir det jo enda et kryss. Da vil jo dem som kommer herifra møtes der. Hvis du fjerner den lille veibiten og lager motorvei rett inn i rundkjøringen. Kanskje. Så det er at de her ikke går sammen, liksom. Jeg vet ikke om det vil ha hjulpet noe særlig, da. For problemet er jo her bortpå, er det jo en fryktelig trafikk. Her ser det jo nesten ut som det skulle ha vært en rundkjøring. Men jeg vet ikke helt. For det er rundkjøringen, den såkalte lille rundkjøringen, er ganske stor. Vi må fjerne ganske mange bygninger for å få dette her, liksom. Eller, egentlig ikke, jeg må fjerne en eller... Ja. Jeg vet ikke. Rundkjøring. Skal vi prøve det? Jeg vet ikke hvor enkelt det er å bygge rundkjøring, liksom. Oh my god. Oh. Fancy. Fordi her er det egentlig ikke så ille. Det er litt trafikk nå, men... ikke så gærlig at man liksom får noe problem. Hvis man har fått ordnet så de fleste tar buss hit, det ville jo vært hjelpsomt. Men jeg vet ikke helt. Klart å snu med E. Ok. Ah! Ui! Ok, jeg har lært meg noe nytt. Det kommer mest til å bli forvirrende, så egentlig, for nå har jeg begynt å lære meg å bruke datamusene på. Se på den her. Burgerplass og greier, ser det ut som. Så det er jo fint. Men ja. Kanskje en vei fra området trafikken kommer og rett bort på den andre rundkjøringen du har. Kanskje en vei fra området trafikken kommer.
Og rett bort på den andre rundkjøringen. Så en herifra, tenker jeg. Eller misforstår jeg deg? For det kan gå til. For det kommer jo en god del trafikk herifra. Så man kunne jo ha laget en vei som går sånn. Men det er også dumt, for... Ja. Jeg vet ikke helt. Det er egentlig trafikk jeg plages mest med i det her spillet. Det er jo penger da, selvfølgelig. Men... det er noe sånn. Hva slags er det her? With trees. Åh, så søtt. Nei, tok en enveis fudge. Denne biten, nei, den er ikke enveis. Der. Sion. Og... Åh, vil du ikke... Den ville jeg ikke akkurat der jeg ville at den skulle skjøre. Der. Sånn. Må vi ha noen butikker her, og skal vi... mikse det opp litt. Kanskje sette en butikk... her sånn, for eksempel. Og så resten grønt. Kan vi bare gjøre sånn? Haha! Sånn. Trenger vi sikkert vann og strøm. Og... men utrolig nok har vi nok peng. Det er jo utrolig. Skal vi sjekke strømmen nå? Den er også veldig bra. Så det er jo fint. Hei, Saminus! Har du noen løsning på at det blir veldig mye trafikk... problemer her. Nå er det ikke så ille fordi det er natt. Er det best å ha en rundkjøring her? Eller er det noe bedre løsning på ting? For jeg har før meg at du har spilt det her tidligere, har du ikke? Tror du hvis man bytter navn på folkene i byen? At jeg kan liksom komme som tweet, og så står det liksom Hilde Høgsnes, eller noe sånt der. Noe sånt der teit navn. Det hadde vært litt interessant. Hvis vi ser på vann... Og her får vi til å se på utslipp på noe vis. For det har jeg før med at man fikk se tidligere. Hva er det her? Ok. Jeg vet ikke. Jeg har et sånn vagt minne. Å nei, Emma skremte meg. Innvis kjørte gater hjelper til å styre trafikken. Ja, for det er noe er jo problemet at de kommer fra begge veiene her. De kommer både her og der. Så hvis man har enveis kjørt herifra da, ifra den her, vil det hjelpe? Jeg er veldig lett skremt, Emma. Bare spør samboeren min. Han trenger bare å være der, så blir jeg skremt. Så det er jo fint. Uff. Ta den veien slik at det blir utkjørsel. Jeg er litt usikker hva du mener. Skal vi se. Jeg må ta ned føttene mine. Slik at det blir utkjørsel.
Sånn at det her blir en utkjørsel, liksom. Tror jeg du mener, men jeg er litt usikker. Vi har faktisk en ganske bred vei her. Ja, ah, den brede veien går hit. I see. Den tynne veien ut til den tynne. Nei, ut til den... Da må de kjøre helt ned for å komme inn på området i stedet for å krysse over. Ah, sånn ja, hvordan i alle dager gjør det? Lag den enveis og en alternativ enveisvei mot rundkjøringen slik at de må ta den tilbake og ikke den store... Ah, ok. Så enveis kjørt hele veien da. Blopp, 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 og så... en tilbake igjen, på et vis. Det er kanskje ikke så dumt. Da har jeg bare et problem, og det er bare at veien plutselig blir så mye tynnere. Skal vi se. Jeg driver og tenker, for her... bare se på dem her. For her har vi one way. Det er six lane. Blått tegn til å oppgradere med. La den tykke være. Du får enveisgater på tykk senere. Eller har jo en her da. Den er jo like bred. Ja. Så da, hvis jeg pauser spillet, kan jeg bare gjøre sånn? Nei. Så jeg må fjerne veien først da. Eller kan, for du sa oppgradere. Spørsmålet er jo om det blir to vei. En blå utromsegg på venstre side av veiene, ja. Hvis jeg nå oppgraderer den. Hvorfor vil ikke den oppgradere? Må jeg først... Ah ja, ok, greit. Sånn. Så den. Oppgrader. Bunk, bunk. Bunk, bunk. Bunk, bunk. Rett vei, ja. Du ble ikke rett vei. Ikke du heller. Det jeg liker med spillet her, at når man først skjønner hva man skal gjøre, så er det veldig logisk. Men så er det de her veiene. Kan jeg ha... Vel, de må være... Den veien? Ikke det er greit? For da kan de kjøre sånn, bop, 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 og så ut igjen. Her. Hvorfor er det et utropstegn her? Ok, la meg unpause litt først. Det har nå vært bilene forvirret. Men hvorfor er den der? Er det på grunn av den svingen? Rør som ikke er koblet. For det ser jo ut som det er vei på dette skiltet, liksom, men...
Alle de her er jo oppgradert. Nei, det var det jeg ikke helt skjønt. Skal vi bare se det litt i praksis? Jeg vet et problem her. De kommer jo ikke ut igjen. De kommer til å gå i en sånn evighetssirkel her. Jeg er så smart. Herregud. Egentlig så skulle de ha hatt en stor vei, kanskje. Som går inn i sirkelen. Busslinja, kanskje. Det kan også være. Der. Stor vei ut. Jeg tror det. Jeg vet ikke, men det må nå hjelpe dem ut herifra i alle fall. Men de har oppgradert busslinja. Det var det. Hvordan fikser man det da? Det ser jo ut som den har fiksa seg selv, da. Ja. Jeg tror det var det her som var problemet. Jeg er veldig smart. Takk, Emma. Og takk, Bergso, på grunn av at du sa busslinja. For da skjønte jeg hva som var problemet, i alle fall. Og det er bra. Ok, så vi får følge med trafikken litt nå, men jeg tror det her vi gjør det litt likere. Det har jo også vært likere om flere har tatt bussen, for vi trenger ikke så mange småbiler her. Spørsmålet er liksom hvordan man skal gjøre det, da. For det jeg lurer på. Gjør det samme inn og ut av byen. Altså inn og ut her. Eller inn og ut her, kanskje. Kanskje det er lurt. Det er litt vanskelig å se. For er de her store veiene en ved skjørt? Det ser jo sånn ut. Ja. Ok, for det var det jeg var usikker på når jeg ordnet det der. Men nå ser jeg jo pilene, sant? La meg... vi har... De der da, det kan bli et problem. For jeg har lyst til å bare gjøre sånn. Men da må vi gjøre om strømlinja. I will fix this. Om jeg husker det. Oi, den var... den var tjukkere enn... Den veien sånn. Ja. Jeg har ikke toveis skjørt der, så det får bli sånn. Nei, vent. Sånn da. Nå! Så er strømmen. Kjempebra.
kommer vi oss helt over. Oi, oi, faktisk. Sånn. Da tror jeg vi har alt under kontroll. Ser vi. Ok, så dagens oppgave er bare å se på veien. Se hvordan det utfolder seg. Skal vi speede opp litt? Oppgradere knappene, fikse retninger, sant det? Jeg glemte kanskje av litt den oppgraderingsknappen. Jeg kjenner det lenge siden jeg har streamet, for jeg begynner å få vondt i halsen. Jeg er ikke vant til å snakke så mye. Ser ut som det flyter ganske greit, da. Jeg ser det stakkars han som må herifra, som må liksom helt rundt og så dit, da. Men, de får lid. Men det er enda veldig mye småbiler, da. Men, det får vi vel fikse. Skal vi prøve å følge etter noe av småbilerne og se hvor de egentlig... Vi ser jo... Det brinner! Oh, de trenger ansatte. Eller skal det være brann... Ja, der har de. Ja, de er på vei. Vi ser det her. Følg med hva som skjer. Like at man faktisk ser folkene og sånn. William ser ut som det... Ja. Og ser litt grått ut. Jeg vet ikke om det blir fikset, eller om man bare må rive, eller... Eller er det brukende ennå? Ser ut som det fungerer normalt, så... Ja. Vi trenger flere folk igjen. Nå begynner vi å komme oss ganske nært havet. Vannet. Og det gjør det jo at vi får et lite interessant perspektiv, tenkt å si. Vi kan faktisk sette opp ferge. Så de kan komme ned hit, for eksempel. Så de kan ta båt herfra. De som pendler. Hva det koster for en sånn... Ferry depot. Before you place. Ja, ok, takk. Skal vi ha en depot liksom her? Nei, det blir dumt. Hvor vi skal ha depotet han da? Vi kan faktisk ha det sånn. Her sånn. Hvorfor ikke? Vi må se på det. Ok, det var veldig fint. Jeg vet ikke, jeg glemte å sjekke om den må ha vei da. Så... Det ser ut som det går greit. Eneste problemet er at vi ikke har råd til noe stopp. Men 5000. Plass til to ferger. Det kan hende at vi sparer den. Fordi at da kan vi ha en sånn stor her. Så vi har liksom... Der da. Og så kan vi ha noen små rundt omkring. God idé, Hilde. Du må flytte brannstasjonen, for med ny vei når den ikke alt. For det her var brannstasjonen, var ikke det? Ja. Kan vi se liksom... Ah, det er grå, ja. Sant det? Ja, for da når den ikke der, så egentlig bør den stå
her da, kanskje? Så vi flytter den hit i stedet. Da når den ikke her ned. Det er det eneste problemet vi kan. Hvis vi setter den der, så når den ikke dit. Men her da når den vel det meste. Ikke alt, men hvorfor ble han sur? Å nei, vi fikk en brannstasjon, liksom. Ja, de trenger flere ansatte. Jeg vil egentlig ha penger til ferge, men jeg tror det må vente litt. Åh, gode noen. Ok. Her blir greit. Hvorfor? Ok. Sånn. Oi, det var ikke den jeg skulle putte på. Jeg putter på en butikk. Sånn. Så må de stakkars han få vann. Sånn. Strøm er jo ganske bra. Det er fint. Jeg tror etter hvert som vi bygger her, så må vi nok ha en brannstasjon her borte da. Den her veien er to skjørt, men det går greit. Det er ikke så mange som fær hit bort. Ja, noen er jo der borte, men... Så ja. Jeg tror det her... Jeg tror det skulle gå til en viss plass, ganske kjapt. Jeg har for så vidt tatt opp 3 lån da. Og jeg har enda ganske dårlig råd. Men... det går bedre enn forventet, hvis det er sånn. Og det er jo fint. Så ja, her kommer det nye hus og greier. En liten salis. Så koselig. Men den er veldig sånn langstrakt. Jeg kunne ha gjort den mer kompakt. Men jeg tenker her blir det hus etter hvert. Jeg tenker den her veien skal være litt sånn her skole og sånn her type ting. Butikker. Vi har litt demand for det også. Det er enda noen som trenger arbeidsplass. Ikke arbeidsplasser, men... det er arbeidsplasser tilgjengelig for folk. Jeg vet ikke helt hva vi skal satse på. Om vi skal satse på ferger. Eller om vi skal bygge mer vei så vi får plass til flere folk. Jeg er litt usikker. Vi bør ikke ordne et kryss her, bør vi det? Nei, det bør vi ikke. Det er veldig mange trafikklys her, da. Her er det. Her er det. Der er det. Der er det. Der er det. Der er det. Uff. Litt usikker hvordan jeg skal bygge videre nå. For hva helt er det? Det går an å øke strømpengene og vann. Oh! Dino Gamer. Det... spørsmålet er jo om folk blir sint. Hvis jeg gjør det. Det er det eneste... jeg vet ikke hvordan jeg gjør det. Er det på økonomi, kanskje? Budsjett? Ja, her er det, vet du. Taxes?
sånn, skal vi sette opp litt på industrien? Vi setter ikke opp så mye. Fordi vi må lure dem, liksom. Vi tenker at, de tenker at, åh, men det her går bra. Og så setter vi opp litt etter litt, sant? Og det er bare noen små prosent, sant? Oi. Det har vært litt sur. Det går bra. Vi satser på det. Nå tjener vi over 2000. Nå har vi faktisk snart råd til en ferge. Skal vi satse på det? Jeg vet at vi trenger folk. Men jeg har mer lyst på ferge. Sånn. Se, det er en liten vei der allerede. Så søtt. Ja, ok. Ja, vi gjør det sånn. Den trenger vann. Og strøm, stakkaren. Kan vi sette opp liksom bare i bunk, bunk? Vi kan for så vidt heller gjøre det på... Oh. Her er et sånn problemområde hvor ting blir litt skjevt og sånn. Men det går bra. Sånn. Det var ikke mye penger i kassa når du joinet. Det er helt sant, Samnus. Ja. Tedro sier, Samnus, du burde vært her tidligere. Det gikk nesten, hun gikk nesten konkurs. Gikk i minus og hadde minus i banken. Jeg har teknisk sett minus i banken ennå, fordi at jeg har jo tatt opp lån da, så... Ok, men den trenger vann, stakkaren. Tror om det er nært nok? Skal vi se, og så er det strøm. Nå har den strøm. Ok, så det er greit. Og så må vi ha... Da må vi jo ordne en liten vei, da. Har vi råd til det? Ok, vi har vel ikke råd til en sjon enda. Den koster 5. Jeg startet en ny save selv, ble så fristet til å spille igjen. Det er litt sånn når man ser på folk spille. Jeg begynte å se på en YouTuber som ordner videoer fra Stardew Valley. Han bare gjør sånne helt sånn tilfeldige, rare ting i Stardew Valley. Og jeg ble så fristet, så jeg begynte å spille igjen. Så nå driver jeg å prøve å liksom fullføre alt som kan fullføres. Da. La oss speede opp litt. Det ser ut som veien går ganske greit. Det er ikke noe mye problem. Det er parkerte biler. Åh, så irriterende at de parkerer langs de der veiene. Men de har vel ikke noe mye valg. Skulle ha funnet parkeringshus. Ikke bare parkeringsplasset, men parkeringshus og liksom. Det har vært kult. Nå har vi fått et del poeng. Skal vi ha en stor N på enden her? Oh. Får vi ikke å liksom sette en sånn... Hvor er det nærmeste vi får til å sette den? Nei.
Sånn. Den trenger vann, stakkaren. Det bør være nært nok. Strøm går akkurat ikke, liksom. Det er litt irriterende. Skal vi ha... Nå må jeg tenke. For industriområdet blir jo fortsatt nedover her, så det er vel dumt egentlig å ha en butikk. Men vi kan ha en liten butikk inntil videre. Bare sånn at de som kommer her med båten da, kan kjøpe seg noe godt, for eksempel. Det kan jo være fint. Kanskje ordne det strømmen nå. Jeg vet ikke helt. Vi håper på det. Der, det ordner strømmen. Så fint. Hva slags liten butikk blir det her da? De har i alle fall brus. General store? Greit. Not operating? Ah, ok. Der ja. Takk. Sånn. Da. Skal vi se da. Så kan vi ikke liksom fære forbi der? Hvordan får vi bort denne linja da? Min drøm om ferge ser ut som det... Vent. Ok, så jeg trenger ikke å ordne rute. Men hvordan får jeg bort den der? Jeg kan bulldosen. Kom igjen. Jeg blir litt aggressiv når jeg ikke får til ting. Men jeg tror det må gjøre at jeg ordner stoppa. Det er parkeringshus. Addons på workshop som ikke... Åh! Oh. Ok. Vent. Pause. Du har ikke vann! Sånn da, det er bra nok. Du har vann. Her er noe hus som har vært... Ja, de har ikke nok folk. Så irriterende. La oss se at denne får vann i alle fall. Der. Ok, den har vann. Må jeg liksom ha veier langs havet for å få til det stoppene? Ferry line. Jeg kan ikke liksom bare ordne linje. Hvorfor ble det sånn? Ok. Create a new line. Er det fordi at jeg ikke eier det området her? Kan de ikke fære ut for der? Terraforming. Skal jeg gjøre det? Shift, level, slope. Men jeg kan sikkert ikke terraform utenfor området mitt, kan jeg det? Nei. Så det jeg eventuelt kan gjøre er å ordne en kanal. Kan liksom ferge
Fær gjennom en kanal. Her tre. Det visste jeg ikke. Her stia. Oh my god. Hvor det var jeg snakket om at jeg ville ha en sti? Jeg ville ha en sti her, var det ikke det? Ah. Irriterende, så får den ikke mett på. Jeg vil ha den på den her firkanten, ikke imellom, liksom. Gravel paths. Ok, for her vil jeg vel ha en sti, var det ikke det? Hvorfor går ikke dette? For med en gang jeg ordner en sånn curl på den, så blir den sint. Skal jeg gjøre sånn? Nei. Den liker ikke å begynne fra veien. Jeg skjønner ikke. Jeg ble irritert. Bort med seg. Det skal være noen fergelinjer du skal kunne koble deg på. Ja. Men det det som problemet. Når jeg trykker create a new line, så kommer det opp en sånn ting. Det ser ikke ut som det går. Og hvis jeg skal terraform. Så her kanalen. Men det, jeg vet ikke om de kan liksom komme seg gjennom kanalen. Jeg vet ikke. Eller så kan jeg... Terraform, men jeg vet ikke helt. La meg save først. Hva som skjer med vann og sånn, liksom, hvis man... Det var veldig vanskelig å se hva man egentlig gjorde her. Det ser ut som det gikk opp og gikk ned. Tre timer senere. Ok, la oss ta bort den her og se. Ok, så det ser ut som det kommer vann. la oss bare load. Ser det mangler ansatte, vi må virkelig... Jeg tenkte å si kjøp oss flere folk, men få oss mer folk. Jeg er litt usikker hvordan jeg skal gjøre, om jeg skal koble... Kanskje bare jeg skal koble på her? Jeg vet ikke helt. Det er sikkert en dum idé, men ok. Ja, sant det, det var det jeg tenkte på. Jeg skulle...
så gjøre sånn. Hvis vi har vei der. Og så en vei der, og blir det en mellomrom. Det kommer til å plage meg. Det kommer til å plage meg veldig. Men det går bra. Det plager meg. Det gjør det, altså. Vann. Sånn. La oss bare sette i gang produksjonen av folk, tenkte jeg å si. Nei. Der. Sånn. Ser fryktelig ut. Det går bra. Det er ingen som skal se. Fudge. Helst ikke hus der. Eller hus der. Ok, der kan det være hus da. Ok. Her kan det være hus. Her kan det være hus. Her kan det være hus. Jeg irriterer nesten når jeg sier hver eneste ting jeg tenker. Ja. Det er du, Hilde. Sånn. Jeg trodde det var fullt av folk, men det var tre. Greit. Vi har dem. Strømmen er jo ganske bra. Nå. Så var det her. Dere trenger ansatte. Jeg skjønner. Der. Tok jeg feil nå? Jeg tok feil. Søren. Vi ser jo for så vidt hvem som er forlatt da. Sånn. Jeg ble litt lei meg på grunn av det fargegreia. Har du League of Legend? Nei, jeg har ikke LOL. Det er ikke helt mitt type spill, egentlig heller. Selv om det ser bra ut sånn. Det er ikke noe med det, men jeg er ikke så glad i sånne type spill. Prøv å tenke hva det nærmeste lolleg liksom spillet. Kommer ikke på noe, egentlig. Så det er noe sånn. Jeg lurer på om vi trenger barneskole borte her, egentlig. Skal vi se... Der er skolen, selvfølgelig. For her... Ja. Kan vi sette ei... Bare der. Er det på grunn av endeveien at det er liksom en sånn her? Ok, hvor vi må treffe her best, kanskje? Sånn med tanke på veien og sånn. Vi gjør det. Sånn.
veldig lyst på ferge, da. Men det liksom... Vi har også en god del lån. Som vi skulle ha betalt ned. De her to er ikke så store igjen. Nei, det er ikke lån. Gud. Hvor ser vi lån hen? Før står det pay now, liksom. Har vi betalt tilbake dem, kanskje? For her står det jo ikke time left. Det står det jo her. Så hvis vi får så mye, så kan vi betale tilbake. Men det blir en stund til. Jeg trodde det var en buss som kom der. For vi kunne hatt en buss etter hvert når vi får ferga opp og går. Som går liksom her. Går rundt her, kanskje. Også til båten. Kanskje. For jeg tror ikke de vil gå hele den veien her, liksom. Det tror jeg ikke. Tror om det er noen som sykler etter jobb. Det har vært fint. Men jeg tviler stert. Den er ikke så attraktiv, dere byen vår. Absolutt ikke. Vi har heller ikke liksom noe turisme. Det skulle vi jo ha hatt. Men vi har liksom... Så vi klarer oss. Vi må ha en gravplass. Der. Da tror jeg vi egentlig treffer de aller fleste. Jeg tror det går litt for det samme hvor vi har den her. Så kommer det hus akkurat der jeg driver og planlegger det. Så hvis vi har her... Den blir... Ok, vi kan bare ha den her, da. Se hvor glad den var! Hurra, endelig har vi en plass å legge de døde folkene våre. Det er jo trivelig. Ikke så mange graver her inne, da. Sånn en og annen, sånn gammel. Håper den blir oppgradert etter hvert. Den kan oppbevare 3000 døinger. Det ser også ut som at de er ute og henter 5 døde personer allerede. For hearses, det er jo det bilene de bruker. 6? Oi, oi. Folk dør som flua her. Vi har enda ikke fått brannstasjon, må vi jo fikse. Det er sant. Ja, brannstasjon må vi fikse. Vi har en her. Nå har vi ikke råd til en da, men vi skulle kanskje ha her, eller muligens der. Noe sånt kan det koste 12 000. Ikke så lenge til. Jeg har ikke Farming Simulator 19, jeg har Farming Simulator 16 eller 17, eller noe sånt. Noe sånn. Jeg er enda trist over fergen. Jeg vurderer liksom å spare til å kunne kjøpe et område. Jeg vet ikke hvor man trykker hen for å kjøpe området. Fann ut hva den koster.
5000? Står det det? Mykje skog. Hva er det her? Ikke år og ikke olje. Det går greit. Den har vann. Bare 35% som er suitable. Og de har jo kjempestort mykje. Kjempestort mykje, hører dere. Kjempemasse her. Vet du hva? Fudge it. Sånn. Så kan vi få farge. Det der gjorde jeg bare for å få farge. For å være helt ærlig. Pluss vi har litt nye områder å leke med, da. Det kan jo være interessant. Men mest av alt er jeg ivrig etter farge. Hvorfor er det sånn ennå? Nei. Jeg var så snill. Adstop. Er det noe jeg ikke skjønner? Ja. For siste det skjedde, så var det på grunn av bussen. Er det for langt liksom å reise hit? Jeg skjønner ikke. Hva er det jeg gjør feil? Annet enn alt. Du kan bruke path tool. Er den connectet? Google it. Ja. Kanskje. For den skal jo kun klare å komme seg herifra og dit, tenker jeg. Ok, vi skal i alle fall save først. Jeg tror byen min har det ganske greit. Tingen er at jeg vet ikke hva jeg skal... Men legg et stopp over enden... Vent. For jeg har jo egentlig ikke ordnet noe stopp, da. Jeg har jo bare ordnet liksom... Noe skjedde! Den ville heller gå derifra og dit. Må jeg tilbake igjen? Complete line? Oh my god. Ok, jeg vet ikke helt hvordan. Men jeg tror vi klarte det. Her er en liten sånn bøyle ting-tang. Kjenner du noe båt, da? Make sure your vehicle can reach lines from the depot, or the lines cannot use vehicle. Hvorfor? Du skal da klare å komme deg dit. I alle dager. Den skal nok klare å gå motstrøms.
Jeg skjønner ikke. Hvorfor skal den ikke klare å komme seg derifra og dit? Jeg tror ikke det går så bra for den butikken her. Skulle du ikke tro det i alle fall? Interessant design. Jeg skjønner ikke det her. For jeg kan ikke flytte noen plass heller. Men hvordan needs to be connected to lines? Må den være rett at med en linje, eller må jeg sette opp en linje? Kan jo ikke sette opp linje på den. Eller må den være imellom? Ja, jeg vet. Jeg driver å tenke. For hvis vi liksom flytter den hit. Så er den fremdeles ikke connectet. Å, Gud, det koster mye penger. Når var det savet? Jeg vet ikke helt. Det er ikke så lenge siden. Du må lage en markert vei i vannet. Det var det jeg prøvde på. Men den ville liksom ikke. Ok. Ok, vi har båt. Greit, supert, fantastisk. Linje. Hvis vi bare gjør sånn, da. Det ser ikke ut som at den ville det, liksom. For jeg får liksom ikke lov til å hukke dem opp. På noe vis. Der, kanskje. Ser ikke ut som det funket, altså. Du høres ut som en lærer som sier til en elev at hvis de klarer å komme seg opp i et tre, så må de, og så kommer det opp et varsel rett fremfor det du skriver. Hvis de klarer å komme seg opp i et tre, må de klare å komme seg ned igjen nå. Vel, det har jeg faktisk sagt ganske mange ganger i barnehagen, så ja. For jeg trenger jo ikke å lage linje her, liksom sånn. Stopp, det er jo ikke noe. Jeg kan jo ikke lage et stopp her. Og det her er det nærmeste jeg har fått til å markere en vei til den, liksom. Jeg er forvirret. Jeg kanskje må se på noen videoer ifra det. Hvorfor er det røde lys på den der veien? Mens hvite lys alle andre plasser. Jeg vet ikke. Jeg liker det brua her da, den er fin. Ja, den er fin.
det er vanskeligere å komme den igjen opp. Tingen er at hvis en unge klatrer 3 meter opp i et tre, så er det også veldig vanskelig for oss voksne å få den ned igjen. Så det har litt med denne sikkerheten at er du ikke sikker på at du klarer å klatre ned selv, så bør du kanskje ikke klatre ut i hele tatt, fordi at det er ikke så trygt. Jeg vet den ikke er connecta. Snufs. Så ja. Jeg lurer på om jeg skal tenke på å ta kvelden her, faktisk. Det har vel fått en annen type vei når jeg kommer på det. For her er det en firefeltsvei, sånn en kjørt. Her er det 4-vei. Nei, er det 6-felt her, var det ikke det? Jo, 6-felt. Her er det 4-felts, 2-veier. Jeg tror jeg tenker på å ta kveld. Det begynner å bli sent. Klokka er over 10:30, faktisk. Så jeg har holdt på en stund. Jeg tenkte det var greit å ha en litt lengre stream, med tanke på at jeg ikke har streamet på flere måneder. Jeg tenkte egentlig jeg skulle streame i januar, men så ble jeg opptatt med en eksamen i stedet. Så det er noe sånn. Ja, men ungene tenker ikke på konsekvenser, i alle fall ikke like mye som voksne. Nei, og det er derfor vi sier til dem at du må ikke klatre så høyt opp hvis du ikke vet om du klarer å komme deg ned igjen. Fordi at da må de tenke. Da tvinger vi dem til det, rett og slett. Og det er jo fint. Jeg tror kanskje spillet har hengt seg opp litt. Ja. 3 timer og 39 minutter. Det er ganske greit, vil jeg si. Ja. Ja. Jeg har også en konkurranse gående på Instagram, om dere ikke har sett det. Det er et blått bilde med noen klistermerker, skal vi se. Jeg kan finne på mobilen. Herlighet, hvor mange varsler jeg har fått. Så de er jo flott. Jeg trenger så vidt ikke å lade mobilen noe mer. Men det her bildet er. Åja, ok, greit. Sånn. Hvis dere kommenterer på det, så kan dere vinne klistermerker. Og et brev ifra meg. Så det er jo fint. Det er til sammen 7 klistermerker, tror jeg. Det firkantet har Huxleya designet. Om dere klarer å se det. Zombien. Et av de gamle klistermerkene mine. Det er et. Det er faktisk det siste jeg har av den type klistermerker. Så det er jo verneverdig, tenkte jeg å si. Så ja. Det hjelper ikke om de allerede er oppe i treet. Det er sant, Emma. Men som oftest kommer de seg faktisk ikke så veldig høyt opp i et tre før vi som jobber der faktisk ser hva de holder på med, da. På barneskolen, jeg har sett unger som klatrer og sånn der, men de klarer å komme seg ned selv. Så det kan jo... Det er bare sånn det. Og ned kommer man alltid, om man så må ramme ned, liksom. Hei, Ranglebein! Velkommen! Du rakk akkurat ikke streamen. Jeg har spilt i over 3,5 timer, dessverre. Så det er jo litt trist, men jeg er glad for å se deg, Lell, og håper du har det fint. Opptaket kommer ut når jeg får tid til å legge det ut. Kanskje allerede i morgen, for så vidt. Det er jo helg. Jeg har ikke så mye på plakaten. Jeg skal bare kanskje få besøk av en hest fra Sioko. Og en annen person fra Sioko. Det er jo koselig, hvis de kommer da. Vi får se. Emma sier den onde gulrota kan bli et klistermerke. Ja, kanskje det. Det synes jeg er kult i så fall. Akkurat nå har jeg ikke tenkt å bestille noe mer klistermerker, men når jeg starter opp igjen i juni, sånn skikkelig,
med streaming og videoer og sånn der, så kan man jo prøve å finne på noe sånt. Jeg må lure på om det er Svein som er på besøk. Skal hun bak før hun kanskje, før hun kommer også da, kanskje? Jeg vet ikke om hun skal bak noe, det vet jeg ikke. Men ja, det er snakk om Epic Dimitar da, og Theodor kaller hun seg vel på Sioko. De kommer kanskje på besøk, men vi får se om de har tid på halsen her. Kanskje hun skal bak hele dagen. Det kan være. Jeg vurderer å bak noe til de kommer selv, men vi får se. Og jeg må mene at ja, de bare faller ned og brekker benet. Det minste så kommer de seg ned igjen. Og det er sant. Og nei, det finnes ikke andre hester i Sioko. Så jeg ville bare ikke name drop, men jeg gjorde det likevel. Fordi at dere gjetter. Kjem Sioko-serveren opp igjen? Jeg tror det. Vi hadde en beta-test for kjempelenge siden. Eller kjempelenge siden. Halvår siden. Noe sånn. Så vi har jo fått testet litt sånn plugins og sånne type ting, og spåen tror jeg er ferdigbygd. Men har jeg egentlig ikke hørt noe særlig mer. Så, ja. Vi får se. Jeg som er i staben vet ikke så mye mer enn spillerne, faktisk. Jeg savner også Sioko-serveren. Jeg savner den gamle Sioko-serveren da, for jeg vet ikke. Det er litt sånn nostalgibriller for meg, men den første serveren jeg var stab på, som jeg var med og bygde selv, og ja, ble kjent med mye folk, og det var første gangen jeg egentlig spilt Minecraft med folk, ikke bare med meg selv. Det er en sånn, gir meg en sånn fin nostalgisk følelse. Så ja. Men kommer det en ny server opp på, så blir jo det jo koselig. For det er jo mange koselige folk i sikkert. Jeg tenkte å si i spawn, men i staben der også. Jeg må huske at hun møtte Trine og Svein på serveren. Men ja, det er jo koselig. Trine er jo kjempekoselig. Samenus har bare vært i stab siden den siste utgaven. Ja, men den var koselig den også, egentlig. Litt rotet med den der bøggen som var, hvor man ikke kunne gå inn i visse sjønker og sånn der da. Litt upraktisk, kan man vel si. Men den også. Jeg kjenner, jeg setter mye sånn her. Det ser ut som jeg ikke har noe hals. Hadde gamle skinne fra julereisen da, og Svein sa hæ til meg hele tiden. Jeg må innrømme, jeg har bare sett de episoderne til julereisen jeg selv har vært med på. For i desember så har jeg alltid hatt, med unntak til førre jul, så har jeg alltid hatt min egen adventskalender, og da har jeg hatt fullt opp med det, så jeg har liksom ikke hatt tid til å sette meg ned og se andre sine julekalenderer. Og etter jul så er det litt kjedelig å sette seg ned og se liksom julevideoen. Så liksom, jeg kommer aldri til å gjøre det. Jeg vet ikke. Du var ikke den eneste som hadde problemet. Alle hadde problemet i spawn. For det var rett og slett at det var noen som hadde satt ut skilt, tror jeg, med noen sånne koder på. Og det gjorde at hvis man gikk ut rundt i visse skjønker, så bare ble man kikket. Jeg lurer til og med på om man ble bannet. Eller nei, du fikk ikke det å logge det på igjen, fordi at du var i en sånn korrupt skjønk. Så det, ja, det var merkelig. Det var en irriterende feil, for å si det sånn. Så ja. Men nå har jeg snakket litt tull. og begynner å bli sulten, faktisk. Og litt trøtt. Og har litt lyst til å skrive litt mer. For jeg skrev frem til jeg skulle skrive. Skrive, faktisk. Jeg skrev frem til jeg...
jeg skrev frem til jeg skulle stream. Så jeg stoppet med det i setning. Og det irriterer meg. Det er håpløst. Jeg husker, ja. Det er en sammen å si at vi må teleportere folk. Så vi måtte liksom ha kontakt med dem en eller annen plass, og så bare, ok, prøv å logge inn nå. Og hvis du ikke kommer inn, prøv å logge inn på igjen. Og igjen, og igjen, igjen. Og så måtte man bare prøve, og liksom akkurat når de logget inn, måtte man teleportere dem til seg. Det var håpløst. Og på noen tror jeg faktisk ikke det gikk i hele tatt. Jeg lurer på om man kunne bruke det mindset, eller hva det heter. Fordi at da, hvis man logger inn, så havner man i spawn. Automatisk. Og så neste gang den da logget inn, så var de automatisk i spawn. Eller noe sånt der. Jeg vet ikke hva som er crazy, Emma. Det vet jeg ikke. Arne enn meg selv da, selvfølgelig. Men jeg tror ikke det er derfor. Er det gullrot da? Er det den du tenker på? Mindset brukte vi mye, ja. Ja. Men så var det liksom hvis det var små unger som kom og skulle spille og ikke fikk til å komme seg inn og sånn der, og så det var ikke så enkelt bestandig å få dem til å spille. Bruk Mindset. Så ja. Venninna mi har et screenshot fra CVK-serveren hvor jeg var på chatten, og det var sånn 2-3 år før vi ble kjent. Oh! Det er jo litt kult da. Det er faktisk veldig kult. Jeg har mye screenshot fra CVK-serveren og CVK-tida. Det var koselige tider, for å si det sånn. Ja, nei. Skal jeg avslutte, kanskje? Har ikke så mye mer å snakke om, egentlig. Nei, jeg har ikke det. Dere får ha takk for at dere var med på denne streamen. Jeg kan ikke love at jeg streamer så veldig ofte. jeg hadde egentlig lovt dere en stream i måned, da, og både desember og januar så har jeg ikke streamet, så det kan hende at det kommer en ekstra stream, liksom, innimellom når jeg har tid, men det blir sikkert i helgen. Oppå onsdagen så har jeg praksis, og da er det litt dumt å begynne å streame på kveld når jeg kommer hjem, for da er jeg så sliten. Så det går an. At det blir på helgen. Men jeg tar det litt som det kommer, utifra hva jeg har tid til, og hva jeg har lyst til, og plagde så mye med høypinne i siste også, så da er det ikke alle dager jeg kan streame, bare på grunn av det. Skal vi se, Emma sier ja, jeg mistet huset mitt med et rom fylt av gull og diamantblokket. Du fant det ikke igjen. Å, så trist. Snus. Selv om det ikke blir så ofte, så gleder jeg meg til neste uansett. Det gjør jeg godt, Hedro. For jeg synes det er fryktelig koselig å bare streame og snakke skit og alt sånt der. jeg synes streaming er koselig, rett og slett. Jeg må si, som ble til et problem da jeg har vært blokk på serveren, ufta. Ja, da har det vært greit å ha dere diamantblokken. Og gullet også, for så vidt. Det var jo verdt det. Jeg må glede så. Så koselig. Ja, men da får jeg si takk for meg, og så snakkes vi neste gang. Når enn det blir. En gang må du streame Minecraft, så vi kan spille sammen. Ja. Når min server åpnes, så skal jeg streame Minecraft. Avtale. Ok.